Her I dag for å snakke om dette her, Frank Jørstad. Hei, Frank. Hei, hei. Hei. Du jo både same, kven og nordmann. Ja. Ja. Et kinderegg av stereotypier. Ja. Ja. En trojka av selvforakt. Ja. Ja. Du på en måte alle klisjer I ett, du. Ja, og for å være helt ærlig, så jeg også veldig fordomsfull. Ja. Hvordan går det? Ja, altså, for eksempel så prøver jeg å stå opp om morgenen, for det har jeg har jo lært at det skal man jo gjøre, ellers så går jo ikke samfunnet rundt. Nei. Men ikke sjans. Altså, jeg har altså så dårlig forhold til klokka. Ja, for eksempel, hvis jeg skal begynne klokka 10 på jobb, hva tror du skjer da? Nei, hva skjer da? Nei, jeg kommer ruslande som 12 til jeg like blir, så ikke problemet. Og det jo fette lett å forholde seg til. Men da sier jeg til meg selv, stopp en halv, ro deg ned. Det her handler om kulturforskjell, det her må du bare vende deg til. Men som kven, så blir jeg jævlig forbannet. Jeg stod opp klokka 17:30, jeg har ryddet garasjen. Jeg liker å stå tidlig opp, jeg liker å arbeide. Men som nordmann så sier jeg, klokka 10 blir 10, og så kommer jeg kvart over. Kvart over! Men da må jeg ta en prat med meg selv igjen. Så sier jeg, det finnes et annet perspektiv her. Altså, det jo meningsløst å planlegge. For det blir jo ikke sånn uansett. Man må ta det på været. Følg impulsen. Tida inne, når tida inne, det nødt ikke å presse. Men tror du jeg kjøper det argumentet? Men får du gjort noe da? Altså, jeg prøvde å lage meg som plan sånn, foran huset her forleden. Ja. Tenkte at nei, det, kanskje det skulle se litt hyggelig ut. Ja, ja. Så jeg gikk nå på plantasjen og kjøpte noen hagemøbler, planter, en hammock. Ja, sånn hagefest, jordbær. Ja. Ja, ja, hvordan gikk det? Tror du jeg flirte av meg selv? Jeg hadde kjøpt rosévin. Da spurte jeg meg selv, hvem faen du? Ja. Ja, ja, det høres veldig komplisert ut. Komplisert, ja. Ja, altså på toppen av det så det jo også språkproblemer da. Ja, hvilket språk bruker du? Ja, altså jeg velger jo å begynne med norsk, for det har jeg jo til felles. Ja. Men av og til det som om jeg ikke forstår. Ja. Eller, jeg forstår, men akkurat som at jeg later som at jeg ikke forstår. Eller så holder jeg bare kjeft og styrer. Jeg driver mye med å styre. Og da det jo helt umulig å vite hvordan jeg har det. Men så tenker jeg, nå må jeg lære meg å snakke samisk. Jeg må jo lære meg å snakke hjertespråket mitt. Ikke bare styre på kvensk. Nei, altså det, du har rett og slett problemer med å forstå deg selv. Altså, jeg prøver jo å lage sånne små festivaler, for det jo bare meg. Ja? Ja, ja. Arrangementer og sånne workshops om min egen kultur og sånn. Ja. Men dem gidder jeg jo ikke å gå på. Uff da. Ja, det er jo veldig dumt. For jeg tenker jo, det jo fint å få innsikt I meg selv. Lære litt om hvem jeg og hvor jeg kommer fra. Men det viser seg at jeg jo fullstendig uinteressert. Ja. Hvorfor skal jeg... Jeg vil jo faen ikke vite noe om meg selv. Men hvorfor ikke det? Ja, hvorfor skal jeg sitte her og høre på meg selv, prate om mine tradisjoner og kulturelle greier, mens jeg sitter her med en sånn påtatt forståelsesfullhet og egentlig helt innerst inne sinnssykt dømmende? Dette kunne jo du holdt et foredrag om. Ja, jeg prøver. Men hver gang jeg reiser opp for å holde et foredrag, så stikker jeg ut og kjører skuter. Uff da. Ja. Ja, ja. Ja. Men 17. mai da, vil du lure på, hva gjør du da? På 17. mai? Ja. Nei, på 17. mai, da prøver jeg å pynte litt grann, med noen kransekaker, ja, med noen flagg. Har du noen gang prøvd å henge tre flagg I en flaggstang? Nei. Det alltid ett flagg som går på halvstang. Ja, da blir det jo dritgod stemning inni meg selv. Og så prøver jeg nå å gjøre det her, ha sånn sekkeløp på den plenen jeg ikke får laget. Og så reiser jeg meg opp, og så synger jeg nasjonalsangen. Men jeg reiser meg faen ikke opp for å reise og synge nasjonalsangen. Og det sekkeløpet, det gjør jeg under tvil. Og underveis så tenker jeg, helvetes kolonister, her driver jeg og hopper, bare for noen I Oslo har sagt hopp! Og der jeg helt enig med meg selv, mot meg selv. Der vi faktisk to mot en på en måte. Da vinner jeg I hvert fall den. Ja, det jo bra da. Ja. Ja. Selv om jeg kan føle et sånn, lite tap sånn innerst inne. Ja. Ja. Men det verste jo, det aller verste jo, hva skal jeg ha på meg den dagen? Ja, hva har du på deg? Altså, alle blir jo sur, uansett hva jeg tar på meg. Jeg blir jo sur på meg selv, uansett hva jeg tar på meg. Ja. Neida, så... Nei, det begynner jo med at jeg står I underbuksa da. Og det jo greit, for den jo svensk, det jo Bjørn Borg, så det sånn, so far, so good. Ja. Og så tar jeg tak I skapdøra, og så tenker jeg, hva faen kommer det? Det her et minefelt. Her det mange ømme tær, og I hvert fall 10 av dem mine. Det her kommer til å gå veldig dårlig.
men så kväll så tänker jag alltså det är som att se en gresk tragedie. Ja. Man vet helt från starten av att det här kommer att gå till helvete och så gör det det. Och det är klart en kvensk del när jag syns att det här är lite pirrande så och börjar följa med nu det här kommer att gå så jävligt dåligt. Ja, vad ändrar du upp med att ha på det? Dress, slips och 17 majslöjfe till min stora skuffelse och lille tillfredsställelse. Norge i rött, vitt och blått. Hurra! Vi satan beradats. Ja. Det var det. Det var det. God dag alle sammen. Jeg kommer til å prate på samisk, og jeg håper at tolkingsutstyret fungerer. Både bei vi boka, jeg bor og spørte en god gøy nå. Satt nede hadde kollegaet, kvernet hodt stedje, jeg drev skal feie for. Må namale, Anders er spølge, samme land til samme gilde, jeg må en god gøy, så kan jeg satt nede hadde. Jeg kunne dabalas gå kokka rahpat out suokkana muistan vähän suokkana birra. Ja mun alkan tänä lagin että kuitenkin suokkana vision läkket ofelle saamis. Kuitenkin suokkana lä dan positionnes lontulach tän tihte ko saami vuotelle stories älas lontulach ja oitnus ja te mi saahta semme läht outagovan ja inspirationen ära sami kouluja. Ja takar vähän tiedu suohkan pillä, täällä ei tietysti norkkaa stuori, mutta suohkan arjaalla taafus, tuohon laka voi logitua kvadrat kilometra. Täällä orrot vuodelle 3000 olomo. Täällä sielläkä saami suohkan, koska oksillakin 5% huomioon saami kielellä päivällä. Armolus haltta huusain suohkan stiivuudessa suohkan haltta huusain maana kaikkiin ääräherää. Ja kuitenkin suohkan on kohti kielellä suohkan. Tämä merkitsee, että tarokielellä ja saami kielellä puhutaan juuri. Ja te olisikin suohkan, te olisikin kohti kielellä ruoja saami tikkis. Ja kuitenkin on uudelleenä on suohkan. Lähden on siis norkkaa. Aasovon finnun on kanssa loukkuus olmassa loukkettu. Ja tämän tietysti, kun tappelin loukkuus on, millä huistuodista on paljon elämässä. Ja tämän tietysti haluaa, ohtolmo finnu takat det här tar kill enkelt pensh för att ta enkelt person för att ta kasa hoven mislema hette enan då allo app vad ska allo nel hem på nälje och att med allo min sohkanis det är hur som att det är nu roll mot kalla valten patchrasas enan då allo hali hoski enan då allo jälle mehtas det mi me arvilos mehtas det mi aukastalla mehtin Tällä tähällä suohkan asia ei mehtäs. Mehtäs tämän älä huusaa. Mehtäs näillä on tähällä osi suohkan almukin ja kulttuuri. Min suohkan rai, siis kun pitäisi solli, ohtsi, tuvaa, kuolle jauri. Tämä muistelee, että sieltä saa jauri, kuolle piutuilla ja hui. Taapalla min suohkan almukin. Ja tuoji pirra tuotsille sihke tehällä suassi kulttuurissa tehällä elähus. Ja rohka tatsa, että juokki noppii viesuus kuitenkin suohkanis lää tuojaar. Maanka siis lää tuotsi olla saikki elähus ja maanka siis vas tassi elähussan. Kuitenkin suohkan ja kulttuur elähus suohkan ja lää kolmas ei norkkas. Kun kehtsä, kalle kulttuurpalkossa ei lähtä. Olmos logoektui. Täällä on alle patsinta, kun tiedät, torkkaa sille sulli. Nämä patsia kolme juuri vihtilöki suohkana ja kuitenkin suohkana kolmaat. Kolmaa seistas. Ja tietysti tämän tietysti, kun kuitenkin suohkana rohtu suohkan nuko päivässä saami teatteri, saami filmin stytti, taitta tallui ja saami musiikkafestivaali. Ja myös lähtee tappe oluakar artistat, tautusartista, riikka taas siis ollut allukakin parikin musiikkan ja erää taittasulkin päivällä.
det kulturelle og legge meg det her anger og sorg i sofaen. Vi slipper meg tappe industrifint noe dager. Jeg må nærmere han da svare det. Tode seg om oss fint noe dager noe fint med regn. Artikel av og jules. Her og her. Sofaen meg hanger og ikke maskustan eller hos. Jeg legger mer i en jordamann hos maskustan eller hos strategier. Gåk til du har kollet med logg i. Sofaen er olje i paragandene blanen. Olje fallet. Alla med. Utentelig buktig sami kultur og vår, og jeg har hodet da jeg må bare gå seg maske eller hos oss. Se ut til det svårt, eller tjauta faktorer anger og kjemis. Mislet mankeit nasjonale rika kaskses asos, mille mankeit nasjonale ja rika kaskses asos i rohtusuokken, noko sami alla skola, Sami Joaska-skola ja Bodudal-skola. Päivä Sami teater. Sami filminstytta är det här. Ja suohka niillä tähän ahti mistä vuorra utsparku taikkuna asahusaikun. Mistä me tappi kirti silju tälle suoreikki asahuvun. Taas ole seivon sihke herkkylis kirti muhtumin ja jätjääkara meit. Tällä kun tappeli, Aimo suotjelus stasjonen og kodegens, luttforsvaret stasjon. Gerti Silju lei meit ambulanse Gerti Silju, ja mange mus ambulanse Gerti vetsi pasientappele, ohtun og plåtsjøri ohtløk i ohtas. Mange løs tande, reuda det sin julkadusai, ja det ilanse lohpi seivu ambulanse Gertin kodegeinui. Suokan labarga men oadju konsjonen Gerti Silju, ja den parkkus tarpeisi, Tarjaka är här filmarko fylka suohkanis. Ja väl kodigen suohkanen oppas suhtin suohkan. Tällä ehkä kuuta jäkki aiko toka patsel nuppas suhtin parku. Ja mille tal tämän viiraa jäkis. Ja saatan aina, että sitä haulu puori pohtusat. Pohtan jo ytnosi är här. Mille kodigen suohkanen jäljäki Patsen olahan tein mihtui, mä letsin olis tämän kuudenkin aikotakin pidjun, että kalle parkos ei kalki haasovu tämän kuudenkin aikotakas. Tällä sulli neljäkis haasovun kaustilogi parkos ei. Ja mun jahkan tämän lohkus, että arva jämppukota, millä ei mihtu nuppastuhtiin parkkus. Ja mun aikon tietysti vähän maittaa ei patoalla sopirra hummat, kun kuitenkin suohkan tämän orkkaan suurimmassa pato suohkan. Att jag har bevilat spadetalen nomad eller själa och att det är alldeles kultur jag gillar goddi. Goda gejt nu lär norka storin spadetalen suokan ja spadetalen suokan och storimus älä och tjeka älä och jag gärna gejoligi. Sulli, jag gillar att jag bara säkar. Kokta jag gillar att locka i sida och asi, det här tar och gillar i sida andel. Jag gillar att kolma, jahke toimma, det här årsverka tar och gillar. Opa norkka se ohti jöri kuhtlik ohta jahke toimma. Tällä manga jöri pärräsä potutollu ellenlaipi. Ja aiko vähä rende man viidu taga pirra. Puhtili vähä soita istappe märkate suohkana. Tansi otna seminaaras. Tällä kuhtlik vihta käsorhaga kuodekäinno potuseittin. Ja sulli vihta lögi bodoseitta, soitte vähän hämpomit. Talveseitta. Menin talveseittikä bodoseitta. Arifin markku bodokohtun koululle. Kohtu lögi kohta tuva kvadratta kilometer. Kohtun reftillä hoksiun tolos aikki tjala kävehämi bokte. Ja ille nuohte muhtun läaddan tehe juolluna kohtun jätnäi bodoseitteille. Ja tällä toppaakin harjaltelle romsa suohkanis kitta tohko nuortas tohko kitta hatteri. Tällä vielä riehpavuona ja posaan kuona kaskas. Tällä kuotekäin no pozitolo koulu. Tähän varifin markko pozitolo koulu numo tajjo. Ja lähtee suohkana hän pirjalle saakka. Harjiltelle romsa suohkan, kalsa, iuku, kaivuona, omasuona, raissa.
Navona, Skirva, Lahpi, Angolofta, Alta, Hamrfesta, ja tietysti kuitenkin Suohkan. Täällä hokti kolme blokkia Suohkan, koska Arifin Marko Vatudallulla, kun kirja, käsi ja tjauhtsaik. Ja tätä lopalla spade lohkulle tappe, tätä talve tappe, visuta pohtsut. Täällä ei tietysti lukin vihtä tuohon pohtsu. Ja tietysti mannen kuottaa, että sahti lähti tuohon lakapuun, no, juuri kolmalla tuhoa vihku. Tämä huolko huolun makkar kohton talville lähemmäisen ja makkar poraspiirin tädtuille lähemmäisen seittin. Taapalla se vuori jäkist njuv, min suohkana voi säikkaa, että mankalo tuhoa pohtsu. Kuitenkin on paatsaikkatin, että jäki kuoktua, kuoklogi ohtu, kuoklogi kuokta. Tämä on vetsän taas loukuit almalaisen tabellin. Tällä on sisäpohtu paatsaikkain, tällä ei juuri kuhtui kuhta miljoonaa. Tällä on kärä vuotsarvo, fästonsa väliä. Ja kun juurtsäden harvo haakkaan, haakkojuvun olas mahtun resurssin, fornyiva resurssir, ja tie harvo haakkaan jahkasetsit. Tietysti puhutaan, että positiivisesti takar ringvihningen herra elossa ja finnut, että kuitenkin jo sihke maittai niin suohkani, kun lätkässä on rohakat. Ja tietysti maittai tehallas pieni puhtaan edgi ja mä tehallas sihka vuoda perspektiivissä. Mun aikon tämän muistin, että tämän tietysti, kun tämä tieto meidän patojalassa pirrama, että hoi harve puhut hoitnosi. Ko areal sisäpahkema paani voi nuko pegga fa mu ruuhki toimma ja mun saavasin nähte mu saatni jo hetki kollega ja fefu atni muhtus paatsala osa ko areal asikun parkapeht ja mun jahkamme hätte mi haadi di puhka hätte mi näla osat ja kulttuura kakka si tsäuti pahtves puolva ja mun saavan te loahpas lihku seminaarin jahte sädde puori ja ahkalas Saakastallaan mistä se on. Kiitos. Borespahtin, tervetuloa. Velkommen. Kjære alle sammen, både dere som til stede her i dag og som følger oss på nett. Det en stor ære og glede for meg og ønsker velkommen til årets Nande, FEFO-konferansen, som i år arrangeres for femte gang. Mitt navn Tom Mikkelsen, og jeg nytilsatt direktør i FEFO. Formålet med Nande, som styrke på samisk, å sette aktuelle tema på dagsorden, som har betydning for alle oss som bor i Finnmark, og dermed viktige innspill til oss i FEFO for hvordan vi skal forvalte Finnmarks eiendommer med grunn og ressurser. Finnmarkslovens formål å legge til rette for at grunn- og naturressurser i Finnmark forvaltes på en balansert og økologisk bærekraftig måte. Til beste for innbyggerne i Finnmark, og særlig som grunnlag for samisk kultur, reindrift, utmarksbruk, næringsutøvelse og samfunnsliv. Vi kan ikke fylle dette formålet på en god måte uten tett dialog med Finnmarkssamfunnet, som også oppfatter det samiske samfunnet og det kvenske samfunnet i fylket vårt. Nanne er nettopp en arena for slik dialog, der representanter for ulike interesser og rettighetshavere, forskere, politikere og øvrige samfunnsengasjerte inviteres til debatt for å belyse viktige tema fra ulike sider, og som derigjennom hjelper oss til å bedre å forstå oppdraget vårt i FEFO. Temaene på tidligere konferanser har vært natur i endring, hvordan styrke samisk språk og kultur, hva skal vi leve av, utmarksbruk på tynn is. Årets Nande har fått navnet Tre kulturer som drivkraft, og handler om hvordan vårt unike kulturelle mangfold kan være en kilde til å sikre et godt liv i Finnmark, og til å bygge fremtidens Finnmark. I kjølvannet av Sannhets- og forsoningskommisjons rapport, og den etterhvert polariserte debatten som vi dessverre opplever i Finnmark, synes vi dette svært sentrale og viktige tema som må debatteres. Vi kan bare løse vanskelige saker ved å snakke åpent og ærlig om disse sakene.
Vi må holde samtalen I gang, og for oss I FeFo, som lever midt oppe I spenningsfeltene mellom mange interesser, anser vi det som en viktig oppgave. Årets navnet blir I hovedsak en rundebordsamtale som vår fylkesordfører, Hans Jakob Bønås, Sametingsråden Berit Marie Eira, flere av ordførerne I Finnmark og Norske Kveners Forbund. Og den samtalen den skal ledes av Johan Vasara. Før Johan Vasara og rundebordsamtalen slipper til, skal imidlertid Kjetil Zakariasen innlede med tema «Nordmenn, samer og kvener er lik Finnmark». Vær så god, Kjetil. Ordet ditt. Takk, og tusen takk for invitasjonen til å komme til Kautokeino og til Nanne 2024, tre kulturer som drivkraft. Jeg invitert til å snakke om Finnmark I et historisk perspektiv, og titelen på min innledning altså «Nordmenn, samer og kvener er lik Finnmark». Og det beskriver på mange måter Finnmark I dag, på samme tid som også griper om Finnmarks historie. Det kulturelle og etniske mangfoldet og har vært viktig for å forstå Finnmark I fortid og samtid. Å nærme seg Finnmarks historien med perspektiv og problemstillinger som tar opp det kulturelle mangfoldet og relasjonen mellom de ulike folkegruppene gjort på mange vis. I tidlige tider, I form av embedsmenn og representanter fra øvrigheter som skildret sine opplevelser av folk og land. Perspektivet naturlig nok sett utenifra. Et sånn her eksempel er biskop Eivind Bergrav sin memoarer fra 1937. Den heter Spenningens land. Boka handler om hans tid som biskop I det flerkulturelle nord, og ble I samtida en bestseller. Det som ikke går frem av boka, at den folkelige biskopen også drev omfattende hemmelig overvåkning av kvener, og var en varm forsvarer av fornorskningspolitikken. Siden slutten av 1960-tallet har folk I Finnmark I økende grad selv skrevet om Finnmarks historie, om det og om det kulturelle mangfoldet I fylket. Blant disse journalister og historikere som Hans Christian Eriksen, Arvid Pettersson, Åge Solbakk, Randi Rønning-Balsvik, Jens Petter Nilsen og Einar Niemi. Det har også blitt produsert en rekke teater, bøker, tv-serier, dokumentarer og filmer av ulikt slag, som har nærmet seg det her etniske mangfoldet på ulikt vis. Av og til direkte og utilslørt, som I monologen til Frank Jørstad og Kventeatri, eller som I tv-serien «Vi lover et helvete» og filmen «Ellers etne la elva leve». Andre ganger I møte mellom folk og, kulturer mer innforstått og underliggende. I sum har dette bidratt til å øke kunnskapen om Finnmark og om Finnmarks historie. Det kulturelle mangfoldet I 40 og nåtid var sentral I Sannhets- og forsoningskommisjonen. Kommisjonens arbeid var på ingen måte avgrenset til Finnmark. Samtidig var Finnmark en sentral og viktig del av kommisjonsrapport. Mandatet til Sannhets- og forsoningskommisjonen var for det første å gjøre greie for bakgrunnen for og målsetninger med fornorskningspolitikken. Dernest å gjøre greie for konsekvensene av fornorskningspolitikken, for minoritetene, men også for majoritetsbefolkningen. Og endelig komme med forslag til videre forsoning. Jeg går ut fra at alle dere her kjenner til kommisjons arbeid og rapport, og jeg vil ikke gå inn I detalj om den og de anbefalingene som kommer der. Jeg skal prøve derimot å si noe om noen andre ting som kan ha betydning. Og kan det være sånn at det sterke søkelyset på det kulturelle mangfoldet, på fornorskningspolitikkens innhold og konsekvenser, har overskygget for andre perspektiver som viktige for å forstå Finnmarks historie? Og like viktig, de utfordringene Finnmark står I. Eller mer presist, hvilke andre perspektiver burde vi også ta inn? I boka «Den finske fare» fra 1981 visste Knut Einar Eriksen og Einar Niemi hvordan norske myndigheters forsvars- og sikkerhetspolitiske vurderinger, herunder trusseloppfatninger av Russland og Finland,
var styrende for utviklingen av minoritetspolitikken i Finnmark fra 1860 og frem til 1940. Den kalde krigens slutt, folk-til-folk-samarbeidet, oppkomsten av Barentsregionen og det geopolitiske tørrværet gjorde disse problemstillingene på et sett og vis mindre aktuelle. Etter 2014 har den geopolitiske situasjonen gradvis blitt mer tilspisset, og forholdet til Russland er på mange måter tilbake på et kaldkrigsnivå nå. Hvordan vil forsvars- og sikkerhetspolitiske perspektiver i fremtiden legge føringer for det kulturelle mangfoldet i Finnmark? Og på hvordan vi forstår Finnmarks historie i årene som kommer? Det er mange sider ved Finnmarks historie som gjør fylket spesielt, og til noe særskilt i norsk sammenheng. Mye av dette handler om Finnmarks forhold til staten, om statens nærvær i Finnmark. Lenge var Finnmark det området der staten var minst nærværende, og hvor statens maktapparat var minst utbygd. Altaværingen Vetle Wisløv Sandring har i en masteroppgave i historie på UiT fra 2016 studert hverdagslivet i Vestfinnmark på slutten av 1600-tallet. Og da nærmere bestemt aksen mellom Sørøya og Kautokeino. I det aktuelle området var det en norsk, og en samisk og en kvensk befolkning. De ulike gruppene bor og virker i ulike områder, men har relativt omfattende kontakt og integrasjon. Innslag også at de ulike gruppene tar til seg hverandres næringstilpasning, klesdrakt og øvrige materiell kultur. Befolkningen i området er relativt omfattende kontakt med omverdenen, og da først og fremst gjennom handel med bergensere, russere og svensker. Den norske staten søker i denne perioden å styrke sin posisjon og dermed kontroll over området. Statens maktapparat blir ifølge Sandring til en viss grad godtatt, i den forstand at befolkningen aksepterer fogdens skatteinnkreving og bruker rettsapparatet til å sikre rettigheter når de finner det tjenelig. Som når sjøsamene i Altafjorden er i konflikt med Kautokeino-samene om beiteområdet, og bruker statsapparatet for å forsvare beiteretten sin. Eller når Kautokeino-samene krever eksklusiv fiskerett til fiskevann på Finnmarksvidda. Det siste var for eksempel tilfellet i 1697, da P.V. Aslaksson fikk tinglyst sine rettigheter til å feske i noen vann cirka 2 mil rett øst for Lappolobal. Rettighetene til fiske var begrunnet med at hans forfedre skulle ha fesket der i uminnelige tider. Samtidig så var ikke statens makt uinnskrenket. Det kom tydelig frem ved at personer som ønsket seg å unndra seg skatt, eller straff, ikke hadde noe problem med å holde seg unna statsmaktens inngripen i mange ti år. Jeg gjør et sprang frem til starten av 1900-tallet, og oppkomsten av arbeiderbevegelsen i Finnmark. Mens det i resten av Norge hadde vært et politisk oppvåkning og økende grad av politisk organisering blant allmuen på siste halvdelen av 1800-tallet, hadde ikke det samme skjedd i Finnmark. Øvrigheter, det vil si prester og andre embedsmenn, hadde de ledende politiske posisjonene i og fra fylket. Dette endret seg på starten av 1900-tallet ved at nye grupper i Finnmark tok del i det politiske liv. Da det ble mobilisert politisk nedanfra ut fra et klasseperspektiv. Først gjennom partiet Venstre, og etter at unionen med Sverige var avsluttet i 1905 gjennom Arbeiderpartiet. Da Anders Larsen og Isak Saba mobiliserte velgerne i Øst-Finnmark landdistrikt frem mot stortingsvalgene i 1906 og 1909, skjedde det gjennom 2 ulike program og 2 ulike fellesskap. Det sosialistiske klassefellesskapet med utgangspunkt i fiskerbøndene og det samiske etnopolitiske fellesskapet. Spørsmålet er klasseperspektivet relevant i dag, og i tilfelle på hvilken måte? Oppkomsten av velferdssamfunnet etter 2. verdenskrig
henger nært sammen med statens vilje og evne til å planlegge og styre samfunnsutviklingen. Skulle alle få ta del i velferdsgodene, var det nødvendig med omfattende økonomisk overføring mellom samfunnsgruppen. Helse, utdanning, kultur, arbeid og sosiale rettigheter. Alt var en del av velferdssamfunnet. Sammenlignet med tidligere fikk staten og det offentlige en langt større og mer inngripende plass enn tidligere i hverdagslivet til folk. I Finnmark hadde staten tatt på seg en sånn her rolle langt tidligere. Da fornorskningspolitikken ble intensivert på starten av 1900-tallet, og staten etablerte de første internatskolene i Finnmark, tok de samtidig på seg dette ansvaret, og ansvaret for samfunnsutviklingen. Og dermed så var staten synlig på et helt annet vis i Finnmark enn i resten av landet i første del av 1900-tallet. Selv om den statlige inngripen i hverdagslivet har blitt mindre også i Finnmark etter 1990, er den fortsatt større enn i resten av landet. Og hva vil statens rolle være i fremtiden? Hvordan vil den nye sikkerhetspolitikken, utfordringer med fraflytting, sykehusstruktur, kommunikasjon og infrastruktur spille inn på statens rolle i fremtiden? Et nytt hopp. Og det er med inngangen til vårt eget årtusen. Da var den målrettet assimilasjonspolitikken rettet mot samer og kvener forlatt. Først for samens del, og så for kvenene. Og det store skiftet kom i løpet av en drøy tiårsperiode, fra midten på 80-tallet og frem til slutten på 1990-tallet. Minoritetspolitikken i nord hadde fått et nytt mål. Pluralistisk integrasjon og kulturelt mangfold. Samtidig vet vi at fornorskningsprosessen på mange områder fortsatte. Omleggingen av minoritetspolitikken har fått store konsekvenser i og for Finnmark. Og det gjør også at man i arbeidet nå med å avvikle fornorskningspolitikken og implementering av nye rettigheter, både for urfolk og for nasjonale minoriteter, gjennom lovverk, retningslinjer, forordninger, så skjer det her langs to søyler. For det første, rettighetene til språk og kultur. For det andre, rettighetene til land og vann. Ingen av de her er enkle å løse. Samtidig så er de ikke uløselige. Og for Finnmark sin del, når det kommer til land, får folk nå selv være med å løse de problemene. Det er nytt, og det er viktig. Rettighetsspørsmålene reiser nye problemstillinger og spørsmål. Til hvordan vi skal forstå lovverket, til hvordan vi tolker historien, og hva det mangfoldige Finnmark faktisk innebærer. Tittelen på dette innlegget kan, i alle fall med litt god vilje, leses som en ligning. Og vi står nå i en situasjon der ligninger, nordmenn, samer og kvener, er lik Finnmark, må løses på nytt. Rapporten og anbefalingen til Sannhets- og forsoningskommisjonen er forhåpentligvis en del av denne løsningen. Det håper jeg også at navnet 2024 kan være. Takk. Tusen takk til innlederne våre med Frank Jørstad, ordføreren i vertskommunen Kautokeino, Tommy Karlsen, direktør i FFO, og ikke minst til Ketil Zakariasen for et interessant foredrag om våres felles trekulturelle historie. Jeg heter Johan Vasara, og jeg har fått gleden av å ønske alle sammen velkommen, Boris Båhtin, Derevet Dolema, til årets Nanne 2024, en konferanse i regi av Finnmarkseiendommen, som arrangeres her i Kautokeino. Med meg her i dag så har jeg representanter fra Finnmarks fylkeskommune med fylkesordfører Hans Jakob Bøno. Sametinget er representert med rådsmedlem Berit Marie Eira. Vi har med oss Rune Sundelin fra Norske Kveners Forbund. Vi har Anders S. Buljo, ordfører i Kautokeino kommune, vertskommunen. Jon Erland Balto, ordfører fra Tana kommune. Jan Morten Hansen, ordfører i Nordkapp kommune.
Tore Fredrik Nilsen, varaordfører i Sør-Varanger kommune. Lars Hustad, ordfører i Hasvik. Jan Martin Rishaug, varaordfører i Alta kommune. Og Berit Randvei Nilsen fra Nesseby kommune. I tillegg så beklær også teatersjef Frank Jørstad ved Kveniteatret panelet sammen med oss. Jeg gleder meg veldig til å ha en samtale med alle dere. Og jeg tror det her blir en veldig bra dag. Rent praktisk for samtalen vi skal begi oss ut på, så er det fullt mulig for dere som ser på streamen til å sende inn spørsmål via kommentarfeltet. Og så skal vi forsøke å besvare de spørsmålene litt underveis i sendingen her. Og til dere som sitter i panelet her, så er det også fullt mulig å rekke opp handa, ta ordet, eller be om ordet helst, sånn at vi ikke avbryter hverandre. Men i hvert fall bidra aktivt inn i den samtalen vi skal ha. Jeg kommer til å berøre alle dere, spørre litt om forskjellige ting, men det er også selvfølgelig lov å komme med innspill og be om ordet. Ja, og har aller først lyst til å begynne med fylkesordfører Hans Jakob Bøno. Velkommen skal du være. Du er jo fylkesordfører i det som i hvert fall inntil nylig var landets største fylke. Og du har litt mer å styre over enn mange andre fylkesordførere. Kan du først si noe konkret, eller si noe om hvilke konkrete oppgaver en fylkeskommune beskjeftiger seg med når det kommer til det samiske og kvenske? Ja, for fylkeskommunen er det jo viktig at vi ivaretar den samiske kulturen. Så det er jo helt åpenbart at vi er nødt til å være en støtte og hjelp for kommunene. Både samiske, men også de øvrige kommunene. Når de trenger oss. Vi har jo en ganske stor administrasjon. Skjønt den er jo liten i Norges målestokk i forhold til mange andre fylkeskommuner. Men i Finnmark sammenheng så vi har jo en god del kvalifiserte folk som har stort kontakt med inn mot Stortinget, regjering og sameting, blant annet. Hvilke utfordringer ser du når det kommer til blant annet de lovpålagte oppgavene fylkeskommunen har som språkforvaltnings fylkeskommune, og når det kommer til ja, generelle fremming av språk og kultur? Jeg tror vel den aller største utfordringen vi har er faktisk demografiutviklingen. Den er meget skummelt for Finnmark. Det går veldig fort nå nedover på innbyggertallet. Vi er nødt til å gjøre tiltak som gjør at Finnmark begynner å øke i innbyggertallet. Så det er nok den aller største trusselen, egentlig. Og det er en like stor trussel for det norske som det samiske, og vice versa, og fæna. Altså det handler om at hvis vi gjør sånn som vi alltid har gjort, altså vi foretar oss ingenting, så vil vi rundt 2050 være 50 000 innbyggere i Finnmark. Og det betyr at vi er faktisk mindre innbyggere i hele Finnmark enn hva som bor i Bodø by i dag. Mm. Og det betyr at det vil være ganske store problemer å få kvalifisert helsehjelp. Handelsstanden, sånn som vi kjenner den i dag, den vil ikke eksistere. Og heller ikke anlegg og maskinforretninger, sånn som de gjør. Så det er en felles utfordring for oss alle. Demografiutvikling. Det er et dystert bilde du tegner sånn fremover, men hva tenker du lærdommer vi kan ta inn i for eksempel det næringsutviklingsarbeidet som jo må gjøres fra arbeidet som Sannhets- og forsoningskommisjonen har gjort og de tiltakene man befaler? Ser du noen sånne koblinger spesielt på det forsonende løpet fremover? Jeg tror at hvis det skal være noe mulighet for forsoning, så er vi nødt til å for det første starte med å respektere alle og hverandre. Og så tror jeg vi må erkjenne alle sammen at vi har en demografisk utfordring som må løses. Og den løses bare med tilrettelegging av faktisk flere arbeidsplasser i Finnmark og
personrett og tiltak over skatteseddel og den type ting, sånn at man legger til rette for at flyttestrømmen kan snu og begynne å gå nordover. Nå har vi også det kvenske med oss. Vi hadde et flott innlegg her I starten, og vi fikk også innblikk I den kvenske historien I Finnmark fra Ketil Sakariasen her. Så har vi jo språkforvaltningskommuner knyttet til det samiske, som jo har et utvidet ansvar for å fremme og styrke samisk språk. Har tanken om kvenske forvaltningskommuner slått deg inn noen gang? Det stemning for det I Finnmark? Ja, jeg tror jo at kvensk veldig viktig, så vi nødt til å være en kulturbærer også på det kvenske. Vi har dype tradisjoner og røtter, og man ser det den dag I dag, jeg på å si, det inntoget den kvenske befolkningen gjorde på 1800-tallet. Så jeg tror det veldig viktig at vi også har fokus og tar vare på det kvenske. Birre Maria Eira, dannet samedik I Radelahto. Ja, det også skal et breiv og lett og siste din hastel og sange, din beli med fylke sange, det ikke det slukt I. Gaska vohta, gaska lela og sådana, dimma ja sami berøst og satt. Måte han å inn at den såpa, den sena, den perspektiva, den tjåka som man fylke sange, det ikke det slukt I, når man lester den lela og sådana, din belis. Lag og veilers såpa, det sena ditt. Visste ikke om prosjektet ikke om at det gjorde hos Finnmark også. Nei, man kan være til lagt det eller det veier å sove ditt. Det vi har nå hovedet fylkes, Finnmark og fylkes, ja vi har galt at det el I hovedet, vi har galt at fjøret videre seg på min døgn, min elahus, min veier å sove ditt oppe. Ja just med det sove, det året seg hovedet. Men jeg kan gå der, jeg skal takke Det där lagi det mi ta ta ku ha mai ta nahte mi kanske nuppa I mai ämpo chammos tahtit ma lätatte ma lä mistä rikko takat ja just legit hastalo sa te mai vähän chammos tahti no takare es dat te ku sa lech la ta tolla katte sa kastalla nu mun tan kohtu tyhti tatana huijaukki da ja tällä ta uskeno että missä heskuudet perustuvat, missä heskuudet, että just saattaa elää, kun saattaa tätsät. Mutta kun ehkä kuulahalla minä pohtii, että tänne huitehallosta nähtee, että tsaakki säi nuppi. Ja minun jälki, mistä enää minusta uskin haastelussa vähän tämän ratsivä, minun jälki, että lyhti, kun te koutumärkät itse taas aikumaan, minä koskalla vähän tämän konsultaisuuden laakaan. Mutta kun alkoi alkuus jo kuulahallat, Teemon jahkan tätä chauta syystä, ja uutel kanan lauki, nukuhka saatte, tälle jo tahko, tämmöinen tuoda lauki, tälle vaatii se koatsasti vastaan, vaikka oino jo vadaan, että tätä chuotsaa muhtun äälä hussi tehe äärä. Min mahtsa rohtalotta den konsultationa lahki, den äärä nomus mielekin tevas kulla suokkanina, mutta tätä vaan siitä. Måttele samedikkisk, og hvilken rolle kan samedikkisk lemme den tjaudin ditt det hastel hos meg fylke sannet det ikke det slukket I, men husk demografi olmorsnjetjen I den jeg kunne det var veldig den at gilagjelig nok alovan sami, gilagjekko mer sami ja kvene ja daro gilagjet Ville samedikki rolle ditt det den gåvas? Men vart kan det också lock mun länge vi har tjävla I kodas tjockan ja muista lan tänna man ollu vasti den tunja att man ollu sametikki tuona I baraka mihän mistä hän huosen mihän toare ju huosen viiso takar äla husai poku äla ste mitte vuodo äla husai te ju visotte saatta väl tätä tänne väl takar kaajait hukset mi toare ju tehja ja ne komissa tätä hauttas vastatusta tehän mi chaihitana mi fatmasti hollos finmarku mi han hirma hollo parko sai mi lämmäs mieltä huksemaan ja ne ko jutsalla damma ihte missä toipuori takas tiipäntä ornekat ja tänne maittaa kuin tanahte mi hukset
Där då kommer det allt att där man sa med all hojol vuorohan tällä te ohpäkki ohpu. Mihan ne takui tänä te där så att ohpäkki tappe ja att det bästa säga i då teikki att inne parakku. Ja mun jahkana tappelysti parkku veikko manallu ja migal saava semme puurus pohti nära kouluikon teikki ko mis lä parakku. Mi tähän in jahki tänä tähi kaulo. Ju si kaulo takkar Fina takan ja naa tehe aasa husaikon tehe, missä te huijolu vei ole suoda hälä husaipokteen. Täällä on huipuori uolkasetsi, mutta on esimerkiksi kohtaa, että annakka tollaakaan, että saakastella minä. Tämä ei ole, minä lähden junnallakaan ära paikkiin, kun on Facebook- ja kommentaarifältiin. Ja että minä aina laikin päässä, että kuulemme, että saitte puoraa alle kuulemme tämän soapaljaamme, mikä olkaa tahkon. Mutta tiedän, että saamme tekisillä tahkon prinsiippamäärätys, niin koskaan kväänä asia hektyy. Saatko muista, että vaadan pirra? Niillä olet. Tällä tavalla, että tänne haluaa kuulla, että haluaa haistua kuulla, että teki haluaa kuulla, että ihki minun kuuluitan. Ja meillä tahkan takare määrätu sadana, mihin aiko toare juht sinne tarppuihin ja sinne ne toimii, mä ei ja siinä riftit, tai juht siis tänne mä itse riftit tuolla saikkeräjässä olemassa ja että mihin aiko teit toare juht. Kaunnepa on nämä kaikki konkreettia uutisparia, kun kaskaan tämän aasahuusen ja saami aasahuusen. Mun ei just kalta uuttaa tälle, tämän hohpuiden. Rune Sundelin, Norske Kvänners Forbund, välkommen till dig också. Tack. Nu har vi ju fått Sannhets- och försoningskommissions rapport i fjol. Och den tar ju också för sig det kvenske. Som vi väl kan se har inte varit lika uppe för dagen och synlig i löpta de sista 10 åren. Hur tillfreds är du med arbetet som är gjort? Ja, vi kan börja med det. Helt öppen spørsmål. Ja, nej alltså i det överordnade så är ju vi väldigt förnöjd med kommissionens rapport. För kvänsaken så har det varit den har varit ett nytt momentum för kvänan. Jag vill också säga att jag är väldigt glad för den stötten som vi har fått från Sametinget. Det har också varit en sån ändring i samhandlingen mellan det samiska och Sametinget och Norske Kvenners Forbund. Alltså helt från man började arbeta med att få på plats den här kommissionen till arbeta med att utforma mandatet och ge inspel på det. Men också nu i uppföljningen så har vi haft en tätt dialog med Sametinget. Och det lovar också gott vidare, tror jag. Vad tänker du om en sån förvaltningskommunemodell? Vi vet ju att det kvenske språket har ju varit kraftigt i reträtt och har också ambitioner om att växa. Ja, det är klart att alltså språktapet, det är något som du när du möter kvenna så är det många som följer en stor sorg för det språktapet som har varit. Och om förvaltningskommunen är det rätta greppet, men det ligger allerede en räcke virkemedel som kommunen idag inte benytter sig av. Det är stipendordningar för lärare i de här kommunerna som är representerade här idag. För deras lärare som vill ta en vidareutbildning i kvensk så att vi får löst det grundläggande problemet med att få fler kvensklärare ut i skolan. Jag ser ordförarna här notera, det lovar gott, ett gott tegn. Det är gratis medel från statsförvaltaren, så det är bara att motivera sina egna lärare till att söka. Kan kvenbevägelsen och Sametinget i större grad samarbeta? Vi har hört att det finns ett principvetak i Sametinget. Sametinget är ju ett förhållsvis starkt nationalt organ. Vad ser du av potentialet där? Jag ser ett stort potential i det, och också hvis vi går tillbaka till språkdelen, för exempel det med att få en god integration av det att lära minoritetsspråk i skolan. Det är en felles sak, alltså det att få den integrationen till att fungera gott i det praktiska ute i skolan i kommunen. Det är det samma om du lärer kvensk eller samisk. Också på metodologiutveckling av det med metoder för att tillägna sig språk på det här, så har vi väldigt mycket att samarbeta och lära av varandra. Förrövrigt så har vi lärt mycket av det samiska revitaliseringsarbetet, men jag tror också i framtiden så kan det bli en mycket mer växelvirkning med den upplärningen där. Så tror jag också det är ju farligt att göra ting mycket mer. Alltså hvis vi får fler språk in som minoritetsspråk, så är inte det där så farligt längre. Och det tror jag vi bägge vill tjäna på.
I Sametinget og i samepolitikken så ligger jo de her uenighetene åpen for dagen. Det foregår plenumsmøter, det er sterke, forholdsvis sterke toner fra forskjellige leirer. Finns det den typen eller liknande type gnissninger internt I det kvenske samfunnet? Ja, det ikke det. Stikker under en stol at du kan bare spørre om språket finsk eller kvensk, så har du en debatt gående I mange miljøer. Så skal vi nu være litt sånn, altså om folk lærer seg kvensk eller finsk, det har ikke vi så sterke meninger om. Vi støtter egentlig begge deler fra Norske Kvensk Forbund sin side. Og hvis man snakker kvensk, så gjør man seg utmerket godt forstått i blant 12 millioner mennesker i Karelen og Finland og baltiske stater. Mm. Så det jo et veldig nyttig språk også. Det tror jeg en sånn viktig opplysning som mange tror at det bare man kan snakke med noen 80-åringer hvis man snakker kvensk. Nei, man kan snakke med 12 millioner mennesker. Mm. Og ikke minst I dag når vi prøver å revitalisere det nordiske samarbeidet og ser mot Sverige og Finland igjen som viktige samarbeidspartnere I den regionale utviklingen I Finnmark, mm. så jo det å kunne språke og kunne forstå litt mer av den kulturen et kjempe pre, vil jeg si, I det. Mm. Vi skal bevege oss litt videre til dem som jo sitter tettest på folks hverdag. Enten det dreier seg om gatelys som avslått, gatelys som på midt på sommeren når det midnattssol, brøyting, det boligtomter, næringstomter, sykehjemsplasser, barnehager, skoletilbud, blant annet det vi hører fra Norske Kveners Forbund, tilbudet når det kommer til kvensk. Fra Sametinget vet vi at samisk språkopplæring viktig, og generelt det også fylkeskommunen var inne på ved Hans Jakob Bøno her, om næringsutvikling. Kan dere først og fremst fortelle, nu er det et åpent spørsmål til ordførerkollegiet, hvem av dere som har satt dere inn I sannhets- og forsoningsrapporten og de tiltakene som foreslått der? Det noen som føler seg kallet for å liksom, ja, det der senteret vil vi ha til våres kommune? Man satt den ærlig ikke. Ja, Jon Erland Balto sa, ja, det ikke det noe giltes. Man en kall no vodlach lokan all den rapport eller ment oss eller no oss eller bolti hat I ärligt. Måste med jätte Gelterbergs ärliga anbarkt den rapporten ting om en sån tackar gärna med mai min gild I sagt att borgen det. Men att det nog helt släger orkal sig dagat sapmen lutscht kvänat. Ja miljö kolma kultur eller gild eller man skocka. Ja många man säger killa man vatten då solo. Sist färdig jag sig Rorschas, Ukrainas ja något misla hoj mankabellet Olmers Almut där. Konkreta fasta hos det som man ser all del åt när all det. Mot just med just man det ju att kan dela då att där ser jag en jävla malla nästan malla att det faktiskt var att jag mackar hastalos med slåbskol. Vi ska lära det oss Olo hastalos, eller både samgelt och angått att vi svajlar ett upphäggigt, samgelt upphäggigt, ålderskola upphäggigt. Ja, eller att där var I Olomke kärgt den jag samma åhpån när man samma ålderskola. Så att tack att man hela hakit att då sa I pats går då sin skola. Ja det en kilvalad det är samma vailevas resurser jag alltid. Nu att det är 8 år sedan I min färdkall omskola child. Samma la kvarna gälla. Men jag mig dala en lokala medan att jag gick det kvarna I
både på et veldig voting, at vi slår planer, kjellige planer gjør at vi veldig ofte var det i Rennes Selvion, at det gode skudd må gjøre gås til at vi makker dag på sysle. Nå at det gjelder årets den åttende ene lov hos meg, vi skriver det gjennom det. Det är nog gällde han åkta den gällde in åkta den mat i gällde in Finnmark hos kanske alla stav i Norge som är råkigt då. I la mätta är bara sami gällde det är på nära sami då kanske visst. Så att kom vara ha mycket lite det har ställt sig bilda. Men det är den att elkem eller vidare där där processen mot att då i mig ja och balocka och en kan samma sulla så svejulas vad det här gällde in Finnmark. Nada kalla vettis mås lok makkar veilos voda hera kieltan la mutta koitto at ruhkidai ma ja balsu tallolla oloja i barkan oftas ja men ja tiima mer randan no gotcha on regleringsplan och så dalla många go keltala konsulteren balsu tallon ja era on get odotan goblo så att kosa sahti te raja i pit no att det konsultationslag eller då är man borde skjuta tjänare på tjänus nu att vi skulle hälta oss bara kik eller get macht den del ja jag la kalla hur det alls del jag var inte där makar sketa oss då är i sketa oss lät på att så där älskling då ska den där la räcker privat en privaträttslig förhåll man metaps på det inte man Och det låter ska kälka så att när man älskar men jag gällde att ge han all och ro den processen den reguleringsplan och det var det vi säljer sist på att uppe den rufkis jag har ju sälka smärt hållskolen men av Johan Fef och inte smärt någon gol jag har lagt mig bättre som jag gjort den sist på det Vad precis har bort det på lärarna? Att ni lika lite mycket och eller detta egendomsskatt mot man det just när man står i stället mot oljeskjält så cirka så var det 8 miljoner mot det är lika större så men just mig gärna jag gett parkt upp eller ålås kalla en enda vack och pendlar att sen har jag bara bort det sist på det giltiget jag håller hela gilt Hela nobbet av mig att verra mig att fitna den maxa. Det är bara det nog gällde att det registrerar ju en arbetsgivare gälltas på Sysla Valdokontor. Men det räcker väl med mig. Kuhto perheslat pahtaik soi varros ja kähtsä tärkkili, että makkar siis pohtu veilosvuodella juus ja järjestetty jälkimmät asia, että numero ruuhkit voima. Tällä okta, tällä manka pieli tässä on, että jos olemme färri, että kövö färri tienokilti, että kövö startas ruuhta, tai olemme i meldi, Mutta jos on hela kieltä, niin ruuhta ei paita tammelti, ei paita vielä ruuhta. Jan Morten Hansen, du är ordförer i en kommun som är mer norsk av sig, kan man kanske säga, än Tana och Kautokeino och andra inlandskommuner. Jag tänkte beröra både det som går på hard politics, det var vi var inne på nu, som går på arealrättigheter, konsultation och sånt. Men jag vill börja först med den andra, kanske soft politics, då, språk, kultur. Det har ju varit en rivande utveckling längs kysten över stora delar av Norge när det kommer till både det samiska och kvenske. Det är en revitaliseringsbölge som pågår. Förr var det utänkligt att hejsa det samiska flagget utanför kommunhus. Idag är det blivit en självfölje. Vi ser det kvenske flagget också 16 mars på Kvenfolkets dag. Vaje utanför stad i flera rådhus. Kan du se lite om vad det som butter emot? Har du någon erfaring runt det som en kommun som jo har färre resurser knutna till det samiska språket och kvenske språket? Nej, de flaggan du nämner dem är också hejst i Nordkapp alla tre och det tänker vi ska ta på allvar och det är på också med på att invitera fokuset in på det i vår kommun.
Vi er nok en kommune som er mer norsk enn mange i Finnmark da. Vi er vertskap for reindrifter som har samarbeidet i Makaravio sida og Skotnanjarga sida, og vi har et godt samarbeid også med reinbeitedistriktet når det gjelder fokus på bruk av areal da. Og jeg tror det å være inviterende til en dialog er viktig for både det samiske og det kvenske og det norske. Og jeg tror det er nødvendig også for å forstå. Og derfor har det vært veldig viktig for meg nå som vi er i gang med rullering av planverk og vi er i gang med en samfunnsplan. Og da dro vi opp til Karasjok for å snakke med de to sidene som har sommerbeite hos oss og reinbeitedistriktet som på en måte har det mer overordnet, og dialogen er veldig god. Så dere reiste rett og slett fra Nordkapp, Honningsvåg, til Karasjok for å møte reindriften? Ja, og det synes jeg vi det ligger i vår plikt å gjøre det med reindriften som har de rettighetene de har på arealene i Finnmark. Og vi har også eksempler på når vi diskuterer vindkraft, så er siden invitert inn i kommunestyret, sånn at den siden også får belyst hvordan de bruker arealene. Og det er jo utrolig viktig, for at jeg er veldig opptatt av som ordfører at beslutninger i kommunestyret skal befattes på kunnskap og fakta, og da må alle sider i en sak komme frem. Er dere skolt for å følge de kravene i konsultasjonsloven? Nå tenker jeg så administrativt. Er det kompetanse i kommunene til å liksom ikke bryte lovverket i dialogen, den prosessuelle dialogen man skal ha i forbindelse med arealsaker med samiske rettighetshavere? Jeg tror nok at i utgangspunktet så er det nok mange kommuner som ikke er skodd for det, og at den kompetansen er en sannsynlighet for at den må kjøpes inn da. Men når det er sagt, så tar jeg det som en forutsetning at man skal kjøre de konsultasjonene som kreves i enhver prosess. Og det som jeg sier igjen, det er med på å bygge et fakta- og kunnskapsgrunnlag, sånn at man får gjort det kloke beslutninger og forhåpentligvis også riktige beslutninger når man kommer så langt i en prosess. For at vi er jo i Finnmark i den situasjonen nå at vi får et veldig tungt ansvar, blant annet i energipolitikken, på kort tid. Og det kan være vanskelig å få fattet riktige beslutninger på det tidsrommet som myndigheten nå har lagt til rette for. På den andre siden så er fylkesordføreren inn på det her med den demografiske utviklingen og behovet for å skape arbeidsplasser, så jeg tror nok vi må håndtere flere baller på samme tid. Lars Hustad, ordfører i Hasvik kommune. Dere er jo også en forholdsvis stor reindriftskommune ute i havgapet i nord. Hvordan er deres erfaring med reindrift? Jeg er kjent med Eva Husby, din forgjenger, som i hvert fall til meg fortalte om en sånn heimkommerfest som brukte å være veldig populær. Har dere det fortsatt? Nei, men det er sannsynligvis en tradisjon vi skal videreføre. Vi har jo et veldig godt forhold til reindriften ute på Sørøya. Hva var den festen? Kan du si litt om? Hva var det for en slags fest? Nei, det var jo rett og slett å ønske reindriften velkommen til Hasvik kommune, og rett og slett sette pris på at de er med der. Og vi har, så vidt jeg kan huske, så har vi et godt forhold til reindriften i Hasvik kommune. Og det legger jeg for å lære oss opp til at vi skal ha også i forskjellelsen. Selv om vi har noen momenter som kanskje kan forstyrre det på like linje som det Nordkapp sier her, så har vi jo noen vurderinger som skal gjøre en par år fremover i tid. Hva er de utfordringene da? Nei da, det er klart vi Hasvik kommune skal jo vurdere det her med vindkraft. Og det skal vi bruke en par år på for å... Når det er sagt, så inviterte jo vi også inn reindriften til kommunestyret når vi hadde denne debatten. Og det var en grei dialog vi hadde da. Men det er klart, jeg ser ikke bort fra at det kan være utfordrende... de debattene rundt både, for å si det sånn, som vi skal ha nå fremover. Jeg satser på at det blir flere bålsamtaler. Ja. Alta kommune, motor, handelssentrum,
Næringsutviklingen skjer mye raskere enn i mange andre kommuner. Dere bygger boligfelt på størrelse med våre små distriktskommuner rundt omkring. På mange måter et sentrum for Finnmark. Hvordan ser dere først og fremst det her med ansvar? Ser du et utvidet ansvar for samisk språk og det kvenske språket som en, i kraft av å være en sånn sentrumskommune i Finnmark? Ja, det helt klart. Vi føler jo egentlig at vi har god dialog både med det samiske og det kvenske. Vi har jo blant annet en samarbeidsavtale med Sametinget som innbefatter en god del ting. Og vi har jo opprettet en egen samisk skole. I tillegg så tilbyr vi samisk på alle skoler som valgfag for den som ønsker det. Men det klart at vi sliter jo med så mange andre samiske lærere. Det en utfordring for oss, helt klart. Men nå er jo det kvenske også kommet, og det klart at vi kommer til å være vårt ansvar bevisst også i forhold til den delen fremover. Så vi må gjøre det vi kan for at også de skal få språket tilbake som også vi holder på med i forhold til det samiske i Alta. Som jeg føler egentlig vi har fått godt til. Vi har hatt samiske avdelinger i barnehagene i mange, mange år. I tillegg har vi jo en samisk barnehage i Alta, selv om ikke det er Alta kommune som driver den. Så har vi den, og vi har opprettet samiske avdelinger i barnehagene for at de flest mulig av samisktalene skal kunne få gå i en samisk barnehage. Mm. Men det klart at vi sliter jo med arealutfordringer, som du sier, i forhold til både industri, næring, bolig og så videre, som også med bakgrunn i at man vokser og har en stor befolkning, så er det her med hytte, fritid som kommer inn, og der er det jo igjen arealkonflikter i forhold til reindrift, når du snakker om både skuteløype, hyttefelt, ja, you name it. Så det er klart at vi har store utfordringer, men vi har, jeg føler egentlig at vi tar våres ansvar for det. Vi har høringer, vi har årlige møter med reindrifter, med landbruket, for å, i lag med andre aktører som kan være involvert i forhold til de samiske og landbruksarealene, som at vi prøver å finne løsninger gjennom de dialogen som vi har med de forskjellige aktørene. Og jeg føler egentlig at vi har fått rødda mye av veien, spesielt nå med den, hvis vi tar nå i den siste tid, linja til fra Alta til Skaidi, hvor veldig mange reinsidaer var involvert, hvor man hadde dialog med Statkraft og med reindrifter, og fikk rødda unna en god del der, og i tillegg har jo Statkraft og reindrifter selv, seg imellom, hatt møter og fått unna mye av det her. Så alle våre planer, vi er nylig ferdig med en arealplan, hvor samisk de blir konsultert i forhold til deres interesser i det her, så jeg føler egentlig at vi gjør mye i forhold til det samiske, og nå kommer det kvenske opp på det, så nå må vi starte med det i tillegg til at vi er kommet et kort stykke på vei med det samiske. Jeg spurte Nordkapp kommune her, som en mindre kommune enn det Alta er, om det som går på kompetanse. Alta er en stor kompetanse, og da tenker man jo kanskje intuitivt at det er ikke noe problem, det med just kompetanse, samfunnsplanlegging og så videre. Kan du si litt om teknisk etat, uten at du skal nevne ansatte for, selvfølgelig, men hvordan er den kompetansen knyttet til konsultasjonsloven, etterlevelsen av den og sånt? Er det grei skuring? Vi har veldig god kompetanse på det meste, og når du snakker om just kompetanse, så hvis jeg husker helt feil, så tror jeg vi har i hvert fall 10 jurister ansatte i Alta kommune på forskjellige avdelinger, alt ettersom byggesaker har en egen areal, eller planavdeling har en egen, innkjøp en egen, og i tillegg så er vi godt skodd med samisktalende ansatte som jobber i Alta kommune, og spesielt kanskje på teknisk etat, som du nevner, så har vi veldig mange samisktalende som jobber, og det er jeg veldig stolt over, at vi kan tilby også den samisktalende befolkningen at de kan få i mange, de fleste tilfeller stille spørsmål og snakke på sitt eget språk. Så jeg føler at vi er kommet langt på vei, og det er klart at det er litt forskjell når man hører hvordan det er i andre mindre kommuner og oss som er en forholdsvis stor kommune. Vi sliter med helt andre ting enn mange av de her mindre kommunene. Voksesmerter, kanskje? Ja, det er ikke bare det, men vi har
mye av det som de føler at de ikke har på plass, det har vi allerede fått på plass, på grunn av at vi har litt lettere å få på plass fagkompetanse enn de mindre kommunene. Det er jo ikke til å stikke under en stol. Men og så er jo, vi har jo god dialog både med Loppa kommune, vi har jo overtatt en god del fra Loppa kommune, vi har overtatt en del fra Kautokeino, Kvænangen, så vi er på tilbudssiden i forhold til de andre kommunene, så langt det lar seg gjøre. Ja. Berit Randvei Nilsen, ordfører i Nesseby kommune. Dere har kanskje ikke 10 jurister i teknisk etat i kommunen, kan jeg tenke meg, men dere har jo kompetanse for det. Det er kanskje spesielt innenfor det samiske, tenker jeg. Satka må ikke lige være din parkobyrning på at dette arealasje. Da må jeg satte må ikke lige etter meg så høy ånden jeg halte hos. Jeg har ofte lagt i hastelås etter at halte hos meg så nå utsen halte hos Berge. Ja, den min milepark av min gelte, stelen man han oftast gjør jeg gelte en oftsberg, og nå etter misle hun laver seg oftsberg, og det er noe gelte en batsebående gelte en, ja, bjerrelvei gelte en, og etter meg går ikke dette verje varje gelte en. Ja, ofte det er sin min mye oftast bare kallelige planer bare på makke Alexeis på gelte en, og etter min hoksbeigast den også den hun etter misle veilersvort, og etter det server du planer, har jeg all planer, ikke jeg på etter seg, det er noe til det hele ordentligvis. Ja, det er til å stelle hastelås, som er ikke helt en god olmslokk og nedje. Ja, nå må jeg nå slitte på etter golmlokk, jeg lærer etter det hele hojål og olmk, at jeg er ferdig her nå etter det hastelås skjedde veldig store. Ja. Måten dere gjøre på lettet? Jeg var her og jobbet på lettet, men fulgte seg jo det her ikke, det går alt jo hos, eller går... Ni det så lägger jag vägen kunna köra Alex fasta då. Mon det har gav när Alex fasta då så jag snog och stod jag mot då. Mon jacken efter där lä hur det här har sett sig ke fylke gild det samma dig i ja Finnmark och om då ju mo då i Finnmark och gild där heter misle borde dialog och misle boka inte se med Olmil vad ju håller mig roft låta gild där det heter vad ju hon slår bäjas. Ja, med det i maj efter att Finnmark och Slehoj stora kapitalvajlo med maj satt den hela hos gått sig hela hos Odanem. Och att det är maj det garage i maj för att tjubarka. Jag går ju länet all den annan tjocka men det är för att den gitt ett Finnmark och om och jag går slämst ett assamot projekt och går slämst hur jag lår råda just mot multen det efter att bägge eller skotte miljon eller jordlåden gör skoda gegelta det efter den asam ofta då alla tycker det är ett projekt i dag som vi är an på. Det har lett mig att det är sami gällde allt det som gällde. Jag vet att jag ska mälta i spukta vissa skämmer så var det för alla jag var still i sami gällde och vidare sitt. Mot de mackar bara gå dag och unjarka gältes kväna jag kanske även så med några norsk-finsk renäktur. Da må man sette en del små ytterligheter med stilkull kvane serbeg og unjark smått og dårlig kvane serbeg med litt seg i en kjatsol som er mye godt jeg sikker enn jeg og jeg unjark og gilte nå etter da ble mer latt ut med det min giltes. Ja, mod og i lem mislemmers det som gilte ikke kvane gilte og hos skovlaske og da ble jeg litt gjerke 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 mot mod och det till oss misliga våtskill, samgill och upp hos genom att göra med lämnsköttas med den efter mig gill vill att det samgill och bergill det handlar om att gillt genom att vara allt vi måste finna det i samgill och berg mot det gäller mig det jag tjolar med mig för att sig att jag må vara tjohjan på samgill och berg. Det var Tore Fredrik Nilsen, varaordfører i Sør-Varanger kommune. Dere er jo en av de kommunene som er flerkulturelle på mange måter. Innenfor det samiske, dere har det nordsamiske og det østsamiske. Dere har i tillegg til det kvenske, også det norsk-finske. Dere har ikke minst et stort russisk innslag i tillegg til det norske. En smeltedigel på mange måter, mer enn andre kommuner i Finnmark, kanskje. Og nå er det jo ukrainer, og det er mange andre kulturer som er inne. Hvordan ser dere det samiske, begynner der da, med ansvaret for samisk språk og kultur? Dere er ikke en språkforvaltningskommune. Har dere tenkt å bli det?
Ja, det er spennende at du drar frem Sørlandet. Vi er en grensekommune. Vi har alt det du nevner. Og vi i dag er vi ca. 540 på, som er registrert i sammantallet. Det vil si at det er flere russere som bor i Sørlandet enn hva vi er registrert i sammantallet. Potensialet er nok mye, mye større. Jeg er kirkensk gutt. Jeg kommer fra en samisk familie. Jeg er for norsk, så det holder. Jeg mener at Sørlandet burde vært med i kjernekommunen til Sametinget. Fordi at vi har vi skolte samiske grunnlagte. Der har vi mistet språket helt. Det er store ressurser man må gjøre for å berge språket. Og når jeg hører Kautokeino-ordføreren sier at de har 95% språk her, så kan han være stolt av. Vi har en samisk barnehage, og det er ingen samisk tale. Vi fikk nå en assistent som taler samisk, og vi brukte mye da. Så, det er vanskelig, kjempevanskelig. Vi har NATO-grenser tett på oss. Så vi har, som du sier, vi er flerkulturelle. Vi har mange utfordringer som er viktige, men fortsatt så har vi en avtale med Sametinget. Vi ønsker å utvikle den enda mer. På det kvenske så har vi Norsk-Finsk Forening, og vi har vært der i mange, mange år, og det handler om at vi er en grensekommune til Finland. Og der kommer vårt samarbeid til å utvikle seg enda mer. Vi ser nå mot Finland, nå når grensen mot Russland er stengt. Dere ligger jo tett mot Finland også, ikke minst, og der er det jo en del ressurser. Ja, vi har mange. Det samiske er... Det er flere og flere som tar på seg kofta. Bare i min familie så er det mange som har tatt på seg kofta. Og det gjør vi av stolthet. Men vi har ikke språket. Vi har mistet språket. Og den fornorskningen, der er en utfordring til Sametinget. Sametinget må gi oss ressurser, så kanskje vi klarer å berge. Det fødes ganske mange i Sørlandet som har lyst til å ha samisk opplæring. Jeg skal gi den utfordringen direkte til rådsmedlem fra Sametinget, Berit Marie. Det er ganske sånn lik tone fra mange bykommuner. Det er mange som tar tilbake sin samiske identitet, begynner gjerne med språket, Davvin 1, Davvin 2, de kursene der. Kan Sametinget gjøre mer for bykommunene? Og kan det skje uten at det går på bekostning av Kautokeino kommune og andre innlandskommuner som har det språket ganske naturlig i seg? No mi paraka teuske läh parakan tanratse hoitaa se ditinne ja hoinan ostinne ja mi tiehti tänä te haatte tapple en stora tarpo eskudessa is nuka taas maitte muista lihatte no tänä da tarpo ja mikä tiehti maitte mutta mun aikuisimmästä tiesä käsi maitten tuhta vuoda ja sen adan komissionen raportta että tähtänne maitte dakar millä naldeko tuodasta tän att det måste läta till. Ja, att den vuodol tan sahtet. Sikki mi saamme tikki måste maitta i tat jeja das suokanat. Tat han saht mai tiekko pokte. Oat jo tan att det teki kai pitch kai padu sai tan att det. Att bori dit tan tili nu att att ohpu att att da ho tarpsla sohpu det teki att aisto nokas lohka spekaadi hallukat. Mahte aiko sohpat saami kiela. Ja, det är alko vastelus. Det är hirveän hilluta. Det är ohtoläkkäkkar lyksys vastelus, kun ille tahtu mi vailu, mutta ruhta. Jan-Martin Rissauk, varaordfører i Alta. Du, ja, du veiva med Hanna här. Du spilte ballen rätt till Sametinget. I etterkant av den kommissionens rapport så tror jag ju att ja, Sametinget vil jo være en del av nøkkelen her, men jeg tror nok ikke Sametinget alene kan løse det her på grunn av at det her er snakk om store økonomiske utfordringer, både i forhold til samiske og det kvenske. Så her er det jo helt klart at det må man opp på et mye høyere nivå. Det blir jo mye av våres jobb som politikere å få storting og regjering til å bevilge mer penger om det skal gå via Sametinget eller direkte til kommunene. Det må jo bli en diskusjon, eller fylkeskommunen for den del, hvem som skal administrere det her. Men det er klart at her må staten inn med store ressurser for at man skal kunne ta tilbake språket som er vasket ut i løpet av 40, 50, 60 år. Så det Sametinget alene klarer ikke å løse denne her floken som vi er oppe i nå. Det må opp på høyere nivå, og da må storting og regjering inn og bevilge de midlene som må til i etterkant av det som rapporten påpeker i forhold til det med tap av språk og kultur.
I Hurdalsplattformen så står det jo at samisk, at Norge skal være et foregangsland for urfolks rettigheter. Og så står det også det at samisk skal være et foretrukne språk, eller en av de, i alle samfunnsdeler. Du snakker om en høyere, på en måte, divisjon. Kan du konkretisere det litt? Hva betyr det, også i lyset av Hurdalsplattformen? Nej, jag føler ju egentligen att Hurdalsplattformen känner ju du mye bedre än mig då, men jag känner ju också till det. Men det är klart att en ting är vad som står på papperet, men vi måste få det utlöst i midler och hålla på sig strategier som gör att man kan göra de tingen som står i en, det som också lägga en rapport och så sticker man den i skrivbordet och så har man glömt det. Mm. Det som är viktigt här det är att få det ut i drift så att man kan göra de tingen. Och det är klart att man kan inte bara sitta och säga att ja, vi har sagt att vi samiska ska bli ett företrukket språk i här och där. Man må med fram med mer midler. Nu var ju regeringen med en del, var det 30 miljoner i förbindelse med statsbudgetet till samisk undervisning, men inte bara till läromedel och de här tingen. Vi det strånar hela tiden på att vi manglar samiska lärare. Mm. Vi manglar inte bara samiska lärare, vi manglar lärare på alla nivå utifrån nu när de här våres håller på sig föräldrar och kanske min generation och går ut av läraryrket, så manglar vi lärare på alla nivå och speciellt inom det samiska, och det har vi märkt i allt. Vi har som säger samisk som valgfag tror jag på alla skolan i Alta kommun, men vi klarar inte att genomföra det på grund av att vi har inte nog lärarkapacitet till det. Vi har varit i dialog med Kautokeino kommune för att se på en læring i forhold til digital læring. Det ble forholdsvis dyrt, så det slo vi ifra oss. Men her må vi kanskje også kunne samsnakke og prøve å få til løsninger, enten gjennom fylkeskommunen eller Sametinget, som drifter en form for digital undervisning i samisk, sånn at man kan få flere til å ta det i barneskolen. Mine to yngste, de hadde de første fire årene samisk i Rafsbotn på skolen som valgfag. Og det burde vi kunne få til på alle barneskolene i hele fylket. Og da er det, om det er Sametinget eller om det er fylkeskommunen som skal ta på seg en lederrolle i så måte for å få det her til. Kanskje på digitalt, så lenge vi ikke klarer å få de lærere på skolen som vi sliter med i dag. Mm. Kan kommunene implementere obligatorisk samisk, sånn som har vært snakket om i Tana, vet jeg, og i andre kommuner? Ja, er det en vei å gå? Vi har jo en samisk skole, så de som ønsker å ta samisk utdanning, oppveksten og skolen på samisk, de får muligheten til det i Alta. Vi startet med det for, vi skal huske, 10 år siden, så vi har første til 7. klasse i dag, mener jeg, som har undervisning, heltidsundervisning på samisk. Mm. Jeg ser Sametinget også veive med hånda, men før jeg gir ordet til Berit Marie, så har jeg også lyst til å svinge innom det kvenske med Frank Jørstad, som er ikke bare en norsk-samisk kven med 3 personligheter, men også teatersjef ved Kveni Teater. Du jobber jo med, på mange måter, med begge beina på bakken og driver med institusjonsutvikling og bygging av et sivilsamfunn, det kvenske sivilsamfunnet. Du var også helt sentral i fjor sommer med den opplesningen av Sannhets- og forsoningskommisjonsrapport som ble lest opp live på Nationalteatret i Oslo. Jeg var innom der, og det var en veldig mektig følelse å sitte og lytte til det. Kan du dele noen tanker og erfaringer, kanskje gi noen innspill til de her som styrer kommunene og fylke og sameting om hva som skal til for å lykkes med revitalisering og institusjonsbygging? Ja, det første, takk for det. Altså, det første jeg vil starte med, det at når man tenker samfunnsutvikling og diskuterer det, så er det jo gjerne politikere, næringsliv og akademi som har den samtalen, og kunstnere er ikke med i den. Man kommer gjerne og synger en sang, og så går man ut, og så kan den løse det hele. Jeg tenker at jeg tror at det å ha kunstinstitusjoner inne i diskutere samfunnsutviklingen er altså vi må ha alle mann på dekk for å klare å få det her til. Mm. Og det grepet, den tanken ved å ha lese rapporten fra Nationaltheatret var jo det å gjøre at vi må huske på at dette her er ikke en regional ting. Dette er et nasjonalt anliggende.
Og da må man gjøre noen grep, dramaturgiske grep, sånn at den norske befolkningen forstår at det et nasjonalt anliggende. Det vil hjelpe alle dere i å argumentere for eksempel større midler til å få kunne gjøre det dere egentlig ønsker å gjøre, men som dere kjenner, dere har faktisk problemer med å få gjort på grunn av at det ikke ressurser nok. Og der det å bruke, og det liksom poenget da, å bruke kulturarenaen til å aktivt inn i samfunnsutviklingen. Det første jeg vil si. For man kan jo lure på, liksom, ja, hva skal vi med kultur? Hvorfor skal vi ha kunstnere? Det bare en utgift. Kan vi kutte det? Så det dumt. Man kan faktisk bruke det til å styrke det arbeidet man egentlig holder på med. Så det det første jeg vil si. Det andre jo da med institusjonsbygging og sånn. Og det klart at erfaringen med å bygge Kvæniteatret som den første kvenske kunstinstitusjonen, og den eneste, det gjør jo at det har jo skjedd veldig, det skjer mye kraft rundt det. Og for det første så har vi fått midler, og vi kom jo inn på statsbudsjettet 1. januar 2024. Det tok jo 2 år, jeg tror nå mener at det en verdensrekord å komme inn på statsbudsjettet. Men altså det å kunne å bli en institusjon gjør jo at det kommer en adresse. Det blir noe håndfast man kan forholde seg til, at det ikke bare er knyttet opp til enkeltpersoner. Jeg tror her liksom det sentrale, at det veldig ofte det enkeltpersoner som fører ansvar for å jobbe med en sånn type kulturell liksom, nasjonal minoritet, sånn som kvenene da. Men hvis man da begynner å legge det over på institusjonene, at man dem kan begynne å jobbe med, så blir det mer kraft i det. Og når man da også får en mer en slags tydelig adresse, så blir det også mer fornuftig å for eksempel lære seg kvensk da. Man kan gå på et kvensk teater og høre kvensk på scenen. Da det jo en motivasjon til faktisk å lære seg det språket, selv om det, som Sundelin sier, at det 12 millioner som man kan snakke med, så kan man også i nærområdene liksom komme og få oppleve det. Så dette her dette er faktisk, jeg har jo sagt tidligere at det her altså det byggingen av det her landet, altså det gjenreisningen av Norge. Altså vi gjenreiser Norge nå på nytt igjen. Og da må vi ha institusjoner, og da må det være et nasjonalt anliggende, og narrativene, fortellingene rundt det her må være nasjonale, for at vi skal klare å få igjennom det vi ønsker. Ja. Gjør det noe med folk, mennesker, og få løftet det som jo ofte har vært karakterisert, og det gjelder også samisk, som det hemmelige språket, kjøkkenspråket som bestemor og bestefar snakket, men sluttet med en gang ungene kom inn døra. Å få det institusjonalisert og synliggjort i lokalsamfunn, i veiskilt, den typen ting. Nå tenker jeg også som forsoning og kanskje også litt medgjørlighet knyttet til annen type utvikling av en kommune når man selv føler seg sett. Har du gjort noen betraktninger rundt det? Svaret er jo ja. Og hvis man bare tar, for eksempel hvis man tenker da at man setter et språk på en scene, ikke sant, så gir man det verdi. Og det skjedde med det nordnorske språket gjennom Hålogaland Teater på 70-tallet, at man fikk høre nordnorsk på en scene. Det var utrolig viktig for Nord-Norge det. Og så 10 år etterpå kom Beivars, til samisk stedet Beivars, så fikk man høre samisk på en scene. Utrolig viktig for det samiske samfunnet. Det gjør jo vi nå med det kvenske. Det å løfte det opp, og at det blir et scene- og kunstspråk, ikke bare et kjøkkenspråk, men at det faktisk har et poesi i seg, det har noe større ved seg, og en større verdi. Det har en stor viktighet for at man tenker at, oi, det her handler om meg. Altså det bygger jo selvfølgelig både stolthet og en forståelse for sin egen bakgrunn. Kodegene såkene satt vi her til Anders S. Buljo. Donnet satt vi her til den såkene som ville kanskje ene hos sami, og ikke gjelde Davos, ja, både alle hos Adal, og mange Davos. Men det är det att det där lämmas gick och kaska vad det är. Mille kollade att sridda golden kaska alltså ami kväna där och serva där. Kodena så kan det ska väl den här med lämmas så har det kar mycket lockt. Kofto I vill vad kaska där och sami pato sami och ännu kaska kanske sami där och serva assi kan vi det. Måste nog inte en del historia lätt chimola onne. Fast kommer ha den bedra mycket. Som är ärlig I bostegna. Jo, nu må jeg kunne ha en personlig perspektiv, hvis jeg har gjort til denne asje kommunen, denne kommunen jeg bare har sett inn til, må den bare ta oss til Merregatti, Lakkvåne, Saksvåne, Koulos, ja, Borovåne, Koulos. Ja, og oppe som det er noe av det kunne telle.
kun hoi ollut selvästi laimes pappaisi johti, me hän lääkki suosta laimet. Tälle muistan ei noktekin tämän tauttaisen ne saapmelaiset ja heikin väänä. Tälle ei lähtse, no mun heitä muista taatse ja reukut. Ja tälle ei se kahtelu johonkin ja heikin. Ja kun saattiin raaviin solut, mutta on aina täältä kalte taatse ja reukut. Tällä haakan täältä kahti ja ne muhtuna. Ja muhtun vaan saamen kielä huumaan. Ja tälle muhtun on aina kväänä, loksille kväänä. Ja muistella vähän man Karlaisen lämmästä juhtiin, että tällä ei tuosta identiteettiin puhut hulkus. No, että tälle nuo, että oppilä, että tämän koulut oppilä, haluu alluke kättä auttaa sille saamiin ja sille kväänä. No, että voi puolella kotiin auttaa ne, millä identiteettä tuosta valta ja tässä muistikin kiskää sille ja kiskään siinä makkar historiassa tuokaisi sille. Tuossa leikällä katsotaan tämän perin. Minun aikoin vähän huomaa taas, että minun jahkan on ollut, kun toivoo taas, että kuotakeinen suohke, millä tuolla saamiin suohkana, missä tappi, kuin nanusta, että kiellä ja kiellä resurssia. Ja vaikka lukkaan aina laikin, minä kirjoin, että olen erää suohkana, kun instituutioon ei koskaan vaihtaa alta suohkana, niin minä koskaan saamen kielä. Ohpa hetki ja maan aikaa parikin ja vaihtaa erää vaikka parikin. Aina, että tämä ei ole tarpeeksi parikin tapa kuitenkin. Tässä saa ehkä tuppaa kertomalla suolta. Kalka mahti, sikkiä vaikka mahti ja vaihtaa saamen kielä mahti. Mutta me kielevali, että on ollut erää suokkani ja asuus aikuin. Ja kun houta merkkaa, että millä te riipahan ohpa hetki. Kuinka vuotun suokka, niin kun siinä pokkuta saamme kello ahpea, että loppuun palkkaa juuriin tuohon, että kuitenkin suokka, sillä ei ole suokka, että tapille vihtalukin saamme kello ahpea, että jouluun vanhaikaiden pari kiinni. Ja saamme koskaan tämän puolahussiin, missä tuolla haastattelussa, että saamme koskaan nohkaa, Parikit, faakaparki, huolahussi, huohpahussi, maanaikartti, ja meitä erää faakaparki käynnillä, että faakakelpoilasvuotta ei käynnillä, että saami kelpoilasvuotta, vaikka meitä tarpeeksi. Mutta just tohti, missä vaihdo haluaa faakaparki. Tänne virkkintä. No, vai... No. Vaikka on tässä, että kuitenkin suohkan stiivirillä me puhutaan selkää, muista tämän tuohtavuuden saapuvan komission raportti. Tässä on jo alle suora dokumentteille muotologi A5-7 ja raakki tässä on niin suohkan käsu taas tälle, tai ei suohkan nuolehtiin, mutta millä tietysti fokusia enää poutskuulia, joka on manjaskuulia, millä vaihtaa makkaan vaikkuisilla puhutaan tätä. Mä muistan saattaisiin, mä muistan saattaisiin estetistä. Vaikka tuolla viikossa saattiin pitää, että johtui, että näköisesti puolivit, että haavi ei tarvitse johtia ne tahkat. Ja meillä kuitenkin tässä on huijalkaisia, että ferttä pitää hempoa resursseja, nanne, että saamme instituutioonit. Ja tänne laikin näköisesti outana, minun kielä ja ohpuussa ja kielä outana. Jahka mä toivon, että meitä jätte rappele kielellä tillillä, kun nämä olisi pohjalta ikkis. Me olemme politiikalla signaaleita skoulina, että lää kielellä, lää kan hetju niitä loppuvuotoskuulla taas. Jälle vähän takar alaalma, kun muun jäkos atnjoli hetjina, että se tarpuu, että tänne tien oasi. Että hikaksi nuulla ehkä, me virallikin Eilähän on vihtelä prosentti, mutta huomioon saamme kielä päivällä. Mutta täällä tietysti tekee haastattelusta. Mille taas alta varsinkin tehtiin ja muihin tien digitaala ohpausa. Sihkä ei ole vilti kaitos ohpausa, mutta kuitenkin suhkannissa lähe. Täällä on ollut, missä minun suhkannissa on kukka jo tabi saamme kielä kaitos ohpausa. Ja minä liimaa suhkannissa, jos määritin strategiplana tässä. Missä on puhuttu strategiaa ja missä yrittiin, mitä on kaikki suhtuus on maalaisi. Mutta tässä kuitenkin dimisioneeri on tänne laikin, että kakana kodin hattiin pohjoissa kolmaa juuri kaikkuus ohpille. Mutta että saada teivras, että johonkin maksaa, kuitenkin jos voidaan mäkkiä, että alta suhtuus, niin vaihdot saamen kielen hohpeisille, kuitenkin suhtuus,
i saatchi fall davvi sami che la kaitto so pas do mai era so che netta fin marco so mai te mietta rischia mai da metà che fa coten so cavallo lo che atta kait so pas solo olo manca so che netta ol strichs att det var några vissa det tog jag alltid så det var tåga bella jas. Jo, mi valde tal an his spotto chadasta. Ofta loggi min upp dessa spotto. Mi massa ofta låt det så hade ge kvarta vaila goftis. Ja det mi joaski var jag alltid att komma på att sisa gehchen. Ja mitt är saga ställa var vidare så på är här areal ge var hem konsultationer laga jovolemi. Ja är att mitt är bägga millut. Mun sa att dautta sitä mod att muhtin kajalagat kuaska hit bägga millo plani. Spåttin Roftolotta, välkommen tillbaka. Tervet Dulema Dagaisin. Vi står här i Kautokeino och har konferensen, eller rundebordssamtalen Nanne 2024 i regi av Finnmarksegendommen. Och med oss här har vi haft en god prat med ordförare, fylkesordförare, representanter från Sametinget, Norske Kveners Forbund, Kveniteatret, og vi har pratet om hvordan det egentlig er å leve sammen som samfylkinger i Finnmark. Nå skal vi også bevege oss litt på det våre seere har stilt spørsmål om. Vi har fått spørsmål knyttet til språk, naturligvis også til krevende arealsaker som vindkraft. Og da tenker jeg å begynne med det krevende mest, altså det mest krevende først. Vindkraft. Og her har vi fått inn et spørsmål fra en seer som lurer på om det finnes en slags enighet i dag mellom Sametinget og fylket knyttet til strategi rundt vindkraft. Altså om man skal si ja eller nei, eller er det en uenighet der? Kan dere snakke litt om det? Hva er fylkeskommunen sin inngangsvinkel til de vindkraftplanene som vi vet er lansert for Finnmark? Ja, jeg kan jo aller først avkrefte at det finnes en avtale mellom Sametinget og Finnmark fylkesting om vindkraft. Vi har hatt et møte, et godt møte på Sametinget i 21. mars med sametingspresidenten, og da var ikke vindkraft tema. Når det er sagt, så er jo Finnmark fylkeskommunes tilnærming til vindkraft er jo egentlig ganske konkret at vindkraftutbygging det skal skje i kommunene, og dermed er det flertallsvedtak fra kommunene rundt om i Finnmark som er helt avgjørende, og at ikke kommunene overkjøres. Så det er politisk sammensatte systemet, lokaldemokratiet, som er nødt til å være den, skal vi si, den stemmen som skal til syvende og sist høres. Og så skal Finnmark fylkeskommune selvfølgelig understøtte lokaldemokratiet. Mm. Og når det er sagt, så har vi jo så langt har det jo vært sagt veldig mye bra her. Og ting henger jo litt sammen. Altså, Kautokeino ordfører Anders Bøljo var innom problemstillingen med rekruttering av fagfolk til masse forskjellige oppgaver i Kautokeino kommune. Og det er jo det er jo akkurat det som er problemet som preger hele Finnmark nå. Alle kommunene preges av
befolkningsnedgang. Så vi nødt til å tenke nytt, og vi må også tenke vindkraft. Det en del av greia. Når det sagt, så ligger det vel 20-tals søknader på bordet hos NVE og Statkraft nå, og det er jo helt urealistisk. Så mye... altså det skaper gjerne en oppfatning ute blant folket rundt om i Finnmark at hele Finnmark kommer til å bli proppfull av vindmøller. Mm. Det blir det altså ikke. Du viser til respekt av flertallsvedtak ute i kommunene, men hva med det mindretallsvernet som jo konsultasjonsloven er ment å være for, og menneskerettigheter som vi har hørt om masse om Fosen og sånt? Et mindretall der. Hvordan skal det hensyntas og vernes ifølge fylkeskommunen? Det ivaretas og hensyntas gjennom konsultasjonsordningen og avtaleinngåelser. Vi har jo også sett det på Fosen at det har jo løst seg, tross alt. Selv om det har vært mye spektakel og mye bråk, så har det endt med en løsning til syvende og sist. Så jeg tror dialog er inngangen som man er nødt til å foretrekke for å komme ut med gode avgjørelser til syvende og sist. Samme digg. Da så man følger seg at vi har ikke bare i dialog og berett i Selemus Tjokken, da vil en da fadda begge mellom. Måte han ha inn at en vei eller svåre av den at det er en fatma hoksomme, eller fatma hoksomme Finnmarkus, Jesemmas, valdi varer, sami berestommen. Lägg och gostiga Finnmarkus väljus alla sjuktit bägge mellan parka. Nå da mig gällde hundkjälka slä mig samet ikke skjutte härligt äla hos åtane mig. Måtte gå det där uske koska nackar bägge mellan parmarustikitta. Det är mig först det uske vajt ni mättarna miss han länu isros olu jo Finnmarkus mig gäva haluantu. Mehtsaste mig kuulaste mig pohjatuallu. Mie tarpeesta luonto mille ja da mille chaja hupon koittaa pe fin markus le ja tappi lähte satsi tekar pekka fa morosti kiittän että saata teuske huistoa haastalusta tussa tahte kuin lähte satsi ja da mille että enää sauta enää mille huite halas mimmelas ma justa manna tehällä husait outi ma lähjä on te takuha haastalusta mutta Tällä mä hui puoreistan tahti. Mä en mihin lähtää ulemmilta aina konferanssin tänne kuulahallat. Ja tällä hui puore teidät kuulahallaan. Ja tämä ei mille teus vaa siihen tahat. Tai hille tahat kuulahallalle ja myös tuoda vai puore staata päällistä, kun minäktyy, kun plaani jo voi takkarat. Ja just se, tällä aloittaa jo voin, jos se alkoi taas siis kuulahallalle, Det är att pohta outan tappa att hi soitte väjolos just det jag kopit tänne pekka fa moruste kada he makar si sa pahkin dalte läge. Ja nu sahta det kehtsat era väjolos huota. Mutta mun halien kalte uske mit na mu ihate. Itel tu se pekka fa mo ruste maina mi sahte helli tappe missä jo nu olu era rikkotamas mi sahte se me kau huodu. Mopirikki puhkat. No, mutta aina saamme digi vielä suoda tustetan elfa mua vaili, man pyrrää humma jo pohtaikkis. Jos piekka millo ilta vastaus, lähkö jät johkaa puolta lumata heikälle pärä populääräs eftohusat näinä historia me släväppä saamis. Lähkö äära alekkar joudos, mä saamme digi aina. Muhti ma hatum kraftverkki pyrrää. Lähkö liioktale saamme digi välissä. No me jälkeen te uskin valtaan ne vuotuudeskalla makkar vaan muuten lyhtsiä tämän puolen muassa tänne tahkalla. Mutta onko saamme teiksi outsvastaus, lähme mieltään saakastelemisen, kuulelaikki, kallakamme sihkärässä? No tällä on no, mun jotain ajan tänään, missä outsvastaus tänä, että mihin aikoisemmin hautana tiheä lahusait. Mutta te verrattuna, mä etten miettää, että himana erää ja lahusait. Ja viikolla kaipaa ala. Joo, tämä olisi teuske tuoda katsaltakaan ja ilman huolehtimisessa minä taas tämän tuollakaan te saakastalla, missä vastaudet puhuttiin, mutta on myös puolella poengatussa, että teivät ja kuulahalla tänne laikin en puhutuskuuli. Kommunan sitter jo med en stor hånd på rattet når det kommer til arealutnyttelse generelt, og vindkraft også etter hvert spesielt. Är det någon av er som har betraktningar knutna till det här med kraftutbyggning i Finnmark och vad som hade varit mest hänsynsmässigt? Jan Morten Hansen, Nordkapp kommune.
Ja, så vi jo i den situasjonen at det et energibehov i alle kommunene i Finnmark om vi skal ha ny industri blant annet. Og i Nordkapp kommune, som en stor reiselivskommune, så skal vi jo ordne med landstrøm til Hurtigrute og krus. For vi den største CO2-utslippshavna i Finnmark på sjøsiden. Og da må vi ha tilgang på strøm. Alle er enige at vi skal tilby landstrøm, men når vi begynner å snakke om tilgangen på strøm, så starter jo diskusjonen da. Og akkurat nå så er det jo vindkraft som er den hete poteten da. Og for meg så er det jo helt åpenbart at skal vi ha mer energi, så er det jo fornybart vi må satse på. Og vindkraftdiskusjonen går jo da nå. Vi var jo litt inne på det stedet, måten vi har gjort det på. Vi har allerede på tidlig stadie en samfunnsplan snakket med reindrift og reinbeitedistriktet for å på en måte legge til rette for en dialog og høre hva behovene er fra den siden, og så må vi måle det opp mot andre sine behov også. Og det at det på en måte blir etablert gode kunnskaps- og faktagrunnlag sånn at politikerne er i stand til å fatte forhåpentligvis en klok beslutning, og prosessen er jo sånn at den skal fire ganger innom kommunestyret, så det er jo kommunestyret som har makt og myndighet til å avgjøre det. Men jeg synes også det er beklagelig at vi er i en situasjon vi er nå, der flere nye aktører innen bransjen melder seg på, og i fare for å presse frem diskusjonene og debattene i kommunene for tidlig. Nå er vi jo i en fase der NV skal ha inn sitt til 22. april, og så skal NV komme tilbake med en vurdering på hva de mener er aktuelt, og så skal kommunene eventuelt ta stilling til det. Og i lys av det så har jeg jo veldig sans for måten man har gjort det på i Finnmark Kraft, som har en grunneieravtale med FEFO. For nøkkelen til suksess der har jo vært at de snakker med kommunen, de snakker med grunneier som er FEFO, og de snakker med reindrifter. Og har det på plass før de søker konsesjon. Og man ser det i alle utbyggingen til Finnmark Kraft, så er det ikke klage når konsesjon kommer. Og det er et resultat av en dialog at man får det til. Og jeg tror på en måte det er en trussel for at vi ikke ser de prosessene fremover med de nye aktørene på markedet. Ja, hvor viktig er det for deg som ordfører, og andre ordfører kan jo også svare hvis de vil, at en aktør, utbyggingsaktør, er helst finnmarking, eid av Finnmark, eller i hvert fall norsk? Spiller det noe inn i den beslutningsprosessen du skal? Ja, klart. Altså, hvis det er nordnorsk kapital, igjen egenkapital og finans, så er det det aller, aller beste, for da kommer verdiene bli liggende igjen i Finnmark, og det er jo også det som skjer i Finnmark Kraft, at overskuddet går tilbake til eierne i Finnmark Kraft, så det er jo det aller, aller beste. Men så er jo det her så kapitalkrevende også, at man ser jo også at prosjektet Finnmark Kraft har mindretallsaksjonærer på utenlandske eierskap, så vi har også eksempler på det. Men det er på en måte at det er av Finnmark, i Finnmark, for Finnmark, som er Finnmark Kraft sitt slagår, så det er jo det ville vært det aller, aller beste. Jan Martin Rishaug, varaordfører i Alta kommune, en stor bykommune, kanskje en sånn næringspolitisk prakteksempel i mange sammenhenger. Det skjer mye i Alta. Hva tenker dere om vindkraft i denne næringspolitiske diskusjonen? Jeg tenker at mye av den diskusjonen som går i dag, den er jo, hva jeg skal si, må man kanskje vokte sine ord. Vi er jo inne i et minefelt akkurat når vi snakker om det med vindkraft, men årsaken til at det store kraftbehovet har kommet så plutselig, og at det må gå så fort at man må gå over alle støvelskraft for å få det her på plass. Det handler om Melkøya. Det er bare å snakke om elefanten i rommet. Det er det som er årsaken til at man nå skal presse igjennom en storstilt utbygging av vindkraft i Finnmark. Og så bruker man alle andre. Ja, vi har hatt et kraftunderskudd i Finnmark i de siste 10 årene. Men det er klart at med en utbygging av Melkøya og elektrifisering av Melkøya, så vil det jo nesten bli mørkt i husene for å nesten svartmale det helt. Men jeg er litt redd for at i enkelte kommuner, eller kanskje veldig mange kommuner, så er det økonomi som spiller inn når man skal ta den avgjørelsen i forhold til vindkraft eller ikke.
For det klart at her lukkes det med både eiendomsskatt og andre ting som gjør at en kommune kan føle at det her veldig bra for oss. Vi får mulighet økonomisk handlingsrom til å både bygge skoler, gjøre ditten og gjøre datten, og at det det som ligger til grunn når man skal gjøre et sånt vedtak. For vindkraft, ja, men det holder ikke med vindkraft. Altså vindkraften, den er ikke stabil. Og du er nødt til å ha en balansekraft i bakhånd for at du skal kunne drifte både større industribedrifter og også til vanlige husene. Det vil si at hvis du ikke har en balansekraft som støtter opp over den, under den utbyggingen du skal gjøre på vindkraft, så vil du måtte ringe til en fra meteorologisk institutt at neste uke må dere stenge. Vi har ikke balansekraft nok til å dekke den kraften dere har behov for det skal blåse så lite i neste uke. Og vi kan ikke, holdt på å si, for all tid si at det er det som skal være løsningen. Altså det finnes bare en løsning, eller en og en halv løsning på fremtidens energibehov. Og det er kjernekraft. Hvis du skal bort fra olje og gass, så er det kjernekraft som er løsningen. Og så må også staten på banen i forhold til større intensiver for å drive med enøktiltak, både i hjem og i industri, som får ned kraftbehovet. For det er vi nødt til å gjøre i fremtiden. Men det er klart, når vi snakker om kjernekraft, så er det er jo ikke uproblematisk det heller. For da må vi ned under bakken for å finne de metallene vi trenger for å drive det her kjernekraftet. Så det er klart, da har du gruvedrift igjen. Så vi løser egentlig ikke noe problem med det heller. Så uansett om det blir vindkraft, men kjernekraften er en stabil kraft. Det er ikke vindkraften. Så derfor er det viktig å tenke på det også når man skal... Men jeg frykter at økonomi blir en stor del av diskusjonen i kommunene når man skal begynne å tenke på om vi skal tillate eller ikke. For det ligger opp til kommunen om man skal tillate det i sin kommune eller ikke. Og da er jeg litt redd for at det er økonomien som til syvende og sist blir utfallet for om man skal si ja eller nei. For en fattig kommune så kan det være veldig fristende å si at det her må vi bare gjøre. Men det leder meg frem til et sånt kjapt oppfølgingsspørsmål. Er det et... har alltid et privilegium som voksende by, og som voksen er sagt uansett, til å si nei, fordi man vokser uansett. Det forstår du kommuner som har slunkne kommunekasser og trenger ny skole, ja, at de altså, vurderer det. Økonomisk så stiller vi vel ikke noe særklass i forhold til andre kommuner, Finnmarks kommune. Jeg tror jo ikke vi har de samme utfordringene økonomisk, så for oss hadde det selvfølgelig også vært et gode for å få mer penger i kassa. Det er ikke, men jeg glemte en ting. Vi må huske på det at Finnmark i dag, vi har blitt et eksklusivt reiselivsmål. Og det er en voksende næring i Finnmark, og den kommer til å bli enormt viktig for Finnmark. Men det er klart at hvis vi begynner å teppelegge Finnmarks naturen og kysten med vindmølle, så er vi ikke så attraktive lenger. Da er vi litt lik alle, mange andre plasser i verden. Og da forsvinner en god del av de arbeidsplassene som vi kanskje kunne hatt fremover som vi ikke hadde fått på andre måter. Så her er mye vi må tenke på når vi snakker om vindkraft. Utvilsomt en sak som engasjerer veldig. Fylkesordfører Hans Jakob Bøno, er det sånn at attraktiviteten til Finnmark raseres, eller i hvert fall svekkes, hvis man begynner å teppe bombe fylket med vindmøller? Tja, det spørs jo hva øya du ser det med, da, og hva alternativene er. Så det blir jo veldig litt sånn svevende spørsmål. Hvis du er turist og ønsker å oppleve det uberørte, den uberørte naturen, og så seiler du forbi da, du kommer inn til Honningsvåg, du seiler forbi Melkøya, så ser du der at der er Norges største punktutslipp. Og så... Og så legg til at vi har en Parisavtale som er undertegnet og som forplikter oss frem mot 2050. Mm. Så er det jo faktisk sånn at Finnmark også er en del av Norge. Mm. Og da må vi også ta ansvar i forhold til klima. Så det kommer vi ikke forbi. Det er ikke snakk om å teppelegge Finnmarks naturen. Altså det høres ut som at Finnmark er knøtt lite, eller alternativt at det skal komme vanvittig mye vindmøller her. Sånn er det altså ikke. Finnmark er større enn Danmark som land. Og det er kanskje snakk om 3 vindmølleparker nå, PT. Jeg har lyst til å...
Jan Martin han pinpointet elefanten I rommet, Melkøya, sa han. Ja, det en del av sannheten. Det faktisk flere elefanter, hvis man kan si det sånn. For det også sånn at man I Sverige har, har en industri- og utviklingspolitikk som sier at vi satser 1 000 milliarder kroner I Nord-Sverige. Kjempebra. Jeg skulle ønske vi kunne ha noe tilsvarende I Norge, men vi nok et stykke unna det. Men I lys av det, så trenger svenskene sin egen kraft. De produserer I dag ganske mye kraft som overføres til det norske nettet, sånn at vi har behagelig lave strømpriser. Etter 2030 så også sannsynligvis det en sagablatt, for da trenger de all kraft selv, og de har også på egen kjøl tenkt å bygge mye, mye mer vindkraft, men det fortrinnsvis til eget behov. Så det nok ikke bare Melkøya, det også sammensatt med våre naboland også. Det interessant at du nevner 2030, for det også en annen internasjonalt forpliktende avtale Norge har underskrevet I de britiske øyer for ikke så lenge siden, naturavtalen. Og den sier jo at Norge og land skal sette seg noen hårdete mål for vern og beskyttelse av uberørt natur. 30 by 30, altså 30% innen 2030. Samtidig som vi har de her klimamålene som krever massiv utbygging av vindkraft og andre fornybare energikilder. Hvilken avtale skal vi vekte tyngst? Ja, jeg tror man må vekte begge de avtalene og se hvordan kan man balansere det her. Og så man samtidig nødt til å... Vi må stille oss det ærlige spørsmålet. Ønsker vi at Finnmark skal bli et museum for Norge, eller skal vi være et utviklende fylke? Og jeg henger jo til det siste da. Her skal vi bygge, her skal vi bo, her skal vi leve I fellesskap, vi skal ha det godt. Jeg hadde jo satt pris på om alle kunne slutte å krangle og heller være gode venner og være glad I hverandre. Det hadde jeg satt veldig stor pris på. Så en felles erkjennelse at ting henger sammen, ikke sant? Ja, vindmøller kanskje I strid med reindrift, men på den andre siden så kanskje kraftproduksjon det som skal til for å få ny type industri hit. Og med ny type industri så kommer det gjerne nye arbeidere til Finnmark, og kanskje noen av dem kan da bidra til å hjelpe Anders I Kautokeino med den fagkompetansen han mangler I dag, ikke sant? Så her, det henger litt sammen her, og jeg håper å si det hjelp til selvhjelp. Vi får igjen også spørsmål fra seerne om hvordan vindkraft bidrar til befolkningsvekst. Du var bekymret for demografien og sånn, men kan du gi oss en kobling der? Ja. Hva det med en vindmølle som gjør at folketallet går opp? Ja, ja det vindmølle I seg selv avler jo ikke folk, så det et godt spørsmål. Nei, det jo sånn at jo mer kraft vi produserer, og jo billigere kraft vi klarer å selge, jo mer attraktivt blir det for fremtidig industri å etablere seg I Finnmark. Og da henger jo ting sammen. Da må kommunene ha arealer til faktisk å husere industrien, og vi må ha krafta til å produsere det industrien trenger. Og den industrien vil trenge folk. Sånn det henger sammen. Kort, kjapt, før jeg gjør ordet videre. Hva sier vi I forhold til med vindmølle? Ja. Det står I forurensningsloven at den som forurenser skal også rydde opp etter seg. Og vi har noe som heter karbonfangst og lagring. Det kan faktisk Statoil eller Equinor gjøre noe med. Og så I forhold til det du sier, at de skal ikke teppebombe Finnmarksnaturen. Vet du hvor mange, for det kraftløftet som lagt opp for Finnmark, vet du hvor mange vindmøller det blir? Det blir 1000 vindmøller I Finnmark. Det blir en interessant middagsdiskusjon senere, hører jeg også av det her. Jon Erland Balto, ordfører I Tana kommune. Ja, Hans Jakob var jo inne på det med ny type industri, og det jo vel og bra, men vi skal ikke glemme vår egen historie. Og vi trenger ikke gå så veldig langt tilbake, 70-80-tallet, kanskje dels 90-tallet, så hadde vi jo en velfungerende fiskeindustri I Finnmark. Og grunnen til at befolkningsveksten, eller det var stabil befolkning da, det var jo på grunn av fiskeindustrien. For det flyttet folk inn til Finnmark for å jobbe I fiskeindustrien.
Og jeg tror at en del av løsningen ligger i den fiskerimeldingen. Hvis bare Stortinget tør å ta tak i det, så har vi fisken tilbake. Vi har masse arbeidsplasser, vi har masse produksjon av verdifull råvare som vi sender ut til verden. Og så må vi ikke glemme reindriften oppi det hele, for reindriften er en viktig produsent av mat, og matsikkerhet er jo noe som er høyt prioritert i totalberedskapen. Mm. Og skal vi presse reindriften ut til det minimale med å teppelegge med vindindustri, så har vi et problem. Mm. Og så har vi de som henter sitt utkommer fra utmarka, og det er ikke ubetydelige summer som folk bruker til sin egen husholdning, som mjøtsystem, for eksempel. Og det er også en del av Finnmarks fremtid. Og så ble det nevnt turisme her, som er stadig økende, og skal vi satse på turisme, så kan vi i hvert fall ikke teppelegge Finnmark med vindmøller. Og da må vi ha to tanker i hodet samtidig. Og hva er viktigst? Hvordan skal vi løse da kraftbehovet? Og det er noe som Jan Martin var inne på her. Og vi må tenke i nye baner. Vi kan ikke basere oss på en vindindustri som skaper veldig få arbeidsplasser. Det kun i utbyggingsperioden. Og så har du en ustabil kraft. Jeg har lige møtt deg gulle opp i saten i det her, just at Unjarkas blir et rannvei. Makkar perspektivet også til hans agast, eller med Odal kommunen, at den samedigga i Fassani? Da må jeg, hvordan var han hyrmest om han der en divorstall, men skulle det slik saken, hun gjør og divorstall han bjergumillon. Ja, men det heter det at man just begge med opp åt mot en gild i det, eller man tjener oss gild i det. Nå heter det at økonomien blir stivere den våre oss etter bygg og begge med opp i det. Ja, nå blir det først det å stelle meg den atomfam og etter gale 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 sikt. Og da, den det å stelle meg i det meldet etter mågale gale med unnitt rævnje gale tid. I åttige gulle halen min, en økte, da er meg, i åttige hala då sätter manlack i satt sitt i private ålmöch och majta i älahusa i bergsäk av till hon i Ramje. I mån arbetssikar att ju staterbyr sig gjort och i ordninghet att då är dörrgött i ålmöch finner då i älahusa i att vi gjort och enökt och i maj. Och med det är ett annat av dem jag har dit i just tjovgajmåls. Det är bara tjovgat och jag vet för njallofatter jag ånna det hade tjovgat och jag vet att gå ut i vatten. Och det lyfter ju mig väglar. Så man det är den att det håller mig alltid tjadet han sikker. Det är bara svist i det vodan efter det har skett läxa. Vodan det var vet han en läxa. Jag har lämnat mig målsson glasa jag nå en vidare. Så det har sest vittlå procent i rämjen efter det att rävnerekler så att han håller onnigt. I det tjejt att det där bevajl och göjta min divorstall med sättet att statligt tjugal kan bygga hårnig i gjort och då är det gjort i ålmöjga bygg gjort och en ök då i mars. Men på det tajt när du sa att det gällt hedja tjadajt, Alma starta väck i hugga. Gällt har satt i tjadet emot de senaste munjacken just startet då där byr sig då är det allt mot att jag måste chöra det. Av dem jag har gått dit bygga hänelig så det är allvist i det nu en bit. Har du stoppat lite rushby? Det är lite det går. Det är allt. Bära Maria Eira samma dikki bäls. Donatal Gullan tai digastalla mikä skall gieltäit fylläkä suokan. Ja tällä mäittää kohtaa ei vielä vuotta kaskaan kieltä ja fylkä suohkaan ja saamme tekellä tässä kaskaan huomioon. Mä kai juurtaako tustien saakasta tällä mäkityä? Mä musta teus tuottelen manka juurtaako tässä, kun missä tätä saakasta tällä ja kuullaan mäittää, että joskus saa niitä häikki tatsi ja lentän tihteen kähtsälän keikki kieltä. Ja verran teuske auttamus vasti tänne. Mulla ei mitään lakamusta rannia tohkaa, että valtikalle junailla on että minä haluan, minä pitää muistaa, että hirveästi se puolta tuolla lumi, mitä tarpeeseen on luonnettu.
Det nu går jorden är den locka miss tänna där mätsas det. Vi att lägga mig hon är igång. Vast det miss hira man vet det mätsas det ni. Tappe Finn Markus ja mi en bara ka samma tickis mätarna att kalka så att det vita på nu att kalka pässa haukas tälla mätsig och där han där pajassa att när man miss att arpe virolas vuota tappe saamis ja erena mot tappe kot tavi kuollin tänä att haukas tälla tän mätsin och tänä mätä mi valta hojollu just att pohte tahte pekka va maruste katte det pohte chuat sita sama heje ni ja takola lohpi samannat to koko sa ja han liten väl mait na muitan mi mait tahte arta varre sa jo di heikki na mu hianne rikkis matkoska ne lahusa millä saamme tik soju karras mait tampara kantana te ahte toari jo teit matke elahus fi no ka hemi jo ne tala talin sötte talin sötte tavinjarka kosse kosa puat puaholo manne talle pohtet nuka alta mun tiedän toppel hiirat matte valji honnus tal tappe mis kuotekin nu steiske pohti ja tiellä takkar mie mi meta kuhata nahti että te uske valta tan luonttu resyssä mohte tällä koita kar saami eala husa mi pes chai tene chemette rikko taka ja ne jutsanan tamme ko tä juo mun tiedän tienahte mun kuulen estä karoro hahki kosse te aihto jovon teikon Pekka Millykon ja Kostala Fallan ruhtaa mit i dusse suohkanitta. Mutta mä ettei mikki ja puoltu saamelätse. Ja tämä on uske mun juttaa kalta saatte. Ahte, ehkä mii outa lihaali tänät, teko puoltu tuollu, eänan tuollu, mistä lyhti hirma potentiaala, sauta tuollu, automerkatista pöviin Markus, mä et lasit, kaihta tuollu, mitä on niille veijolus. Tiedä takkarealla hosa mal pistevat aiki päivä lämässä. Iko lä tämä Mihaili dit pistevas vuolla. Mo filmar ko tämä Felka sa ni det här geloga att just mig alka pissi ta nere farre men det jag har bortsatt tack den sämma men vill ha då tacka nåd. Eska alki det saka vore och länge. Det är det vore alla hosa nu vidas tala lämmas mig det ett att det går vore gärna kin filmar kus mo lägga ta arbo ära ju chella ta. Ja joo, no mistä löysi erää juuri takaa tiesämme. Tämä automarkka tehtiin, kun meillä jätti teihin nuoreit. Mä olin tässä huolikin täällä. Läkumista täällä tuoda vai takaisin koulua, takaisin ohposuorki, mä ette, että haaliin ei valtit. Kuten, että te manne tohko, että kun saa jäi tuopi tohko kauppo hellimiin ja teki soittaa nuomaan, että just tätä suorikin, mä ette haaliin tai parakko. Tämä on pilmi, missä parakko vaalata teitä. Tiellä on kuten vuokki, mä enää miikin näkodin hoitustan. Ate pisoi nuorei tappe komi paraka tamma hahte empo empo da karohpo fallalta kai falla tappe Finn Markus. Kouta gain no satni di hetchi samalante. Jo tale moden rita sani aika. Jo. Tale pautus tan seminaare leiko itte mai na mega helli kohta iks. Jahkan de kaja da kajo pitte vuote mai na mega ehkal kelli kohta iks ta. Tale moitte mun mies lika aika kohti dis kaja ta taas. Tämä meillä kuin mun teko kuitenkin suohkana saanut ja siis tuolla mun puolustuu suohkana ja mä äsken muistelin kohtaan rehtiin miehtä tämän vidromus ja Finn Markku. Tällä hui suiva kulla, että sisäpahkin planeet, nuukota Pekka Millo planeet ja ruuhki planeet. Kun tämä pohti häpi kehtä pillisti patotalautusmin suohkanissa. Kun patotalo on hänellä antaa siellä kuikarraisi reguleeriin patolohku ja tehtäväs. Jos areaalo hundo, na sieltä vielä puolella kunnilla. Tiedellä on jälkeen matematiikka, jos muunnella on lossalla on kuulla tiendä, että sisään pahkin plani, niin kuin saatnilla hetkin kuitenkin suohkamista. Tiitä on tapahtunut. Pääsikö Finnmarkku suohkana saatnilla hetkin, joka ei edes sillä saakka täppeläkkiä Finnmarkku. Mutta mun kannan jouvun aina puolissa mieltä planeita, niin kuin tämän molku elektrifiseerima, aita märkkas on, että vettä tekee vihta tuoa pyökkäturbiinna, koska aika tänne kun ei tahkata. Kun tietysti johonkin pyökkäturbiinna valtaa sulli lihkoiluareaalla, kokta Papa Jackson Chilju, ja halassiin pohtaa infrastruktuuria luottamalle puolapokko olu Finnmarkku fylkka luottat ja eräälaikan infrastruktuuria. Tjelkka saattaa valtaa areaalle, että taas mie pääsee kai leirehtäntä. Jag vet inte last sen den det går stal säkert att bygga turbiner när det vart balanskraft väl när går stan valta. Mm. När vart det vart det kanske balanskraft det vart
kjært kraftverk, dette er sikkert. Men at bygger det er ustabile og i det, det vet jeg at det er ikke balansert under elfabo. Ja, mun on aipsa ohtua ikvillis. Mun on maitta ja mun on fylkka suokka, no vuotsi varrella, että ristaa saa pelata. Ja me saamme kruperingassa fylkka. Pelata hostilla kosi. Ristaa saa pelata, kun oli tatsen tänne huijillakin, että kärnekraft oli joka vaan saamme verran satsi. Ja mun aipsa ohtua ikvillis alta saa, niin että sen tielle ei käy, no mä en vettä mennä. Tän satsa ei kaikki te pillisti firmaa, kun luontu. Tän meidän saa ne takia. Vi sille valtien takk mun mielestä. Tässä on ollut vuori hehtus pohtaa meitä enökkä. Tämä färtee jaukäämpä, makkar toimimme saa, että pitäisi nuo, että vähän vuoli tämmöinen strömmäkin ja vähän meidän jälkeen. Siksi juokin taas siis rivaahtaa ja meitä alueellis taas meitä. Mielestäni polku. Tämä on myös sitä, että toppele CO2-rensingä ja erilaikin itäpysyys ja huks pökämillu. Ja mun mielestä silti ja silti päällä on ollut logiikka, kun tiettän kaasa, että saat tuohon Eurooppaan. Näitä on tuohon liikkuun kostalle maailmissa luistetaan. Tämän aivan uskitaan. Mutta että tiedä, enpä rokkaa saa tuomme tuottekty, mitä teidän laikin. Senkin tiedä pökämillu ja saat tämän kaasa tuohon Eurooppaan ja katapolt. Tämä on näitä sama kaasa, millä pohtaa lyhyt fältä. Mä olen erilaisia aivan maailmissa ja uskitaan. Aimo. Tuskalle siellä kautta sieltä, että kollega ja Sara ja Suhka, niin nähdä hilkuutta. Jos pääsemme lämpöön, minun valtio on ollut kaikki, mutta tässä tänään laikin kuitenkin Suhka näikkaa ympärillä, että puhtaara strömmä, että minun Suhka, niin sitä Tromsa, kun Suhka tyyrille on tietysti, että tässä on huikarais vasta, että miehet, haali, että Tavvi Tromsa ei säkyy pekamillut. Minun aina tämä herra Suhka, että Tavvi Tromsa on tällä hänestä tässä, ja hidet on bara aktuella kring med sätet akt. Kunde det prata billigt den är jag ute i runt och det med. Bundet den där mot fantasten fiskeria men där så att nu det agita är hur vuxen den blir att det rått på att hålla det så shit med regatt bäcke gott igen och att det är väldigt svårt att ärligt berika nu mot tackel goda tjänst jag haft till lokalt. Ja det koska vastaan ja lausja turisma kuitenkin suhtaan niin se että satsingsområde. Ja Jakob Finnmark kryss hui ollut vegetist, että tien äällä on sieltä kuin outa nähti. Aina, että vastaan ja lausja ja turisma. Täällä on hui fleksiibli se lausja. Sitten saa, että heivi nuo, että heivi ära hekty, mitte hivahaa kuhti ära hekty. Täällä on hui fleksiibli se lausja. Tämä on kuin tatsin demodia, melkein häikön tatsit. Puhre, no tuossa siellä kautta se rannia suhka niitä tänne, että hilku pelkämillä plaanit. Minä rektä. Tuonka lautta hilku pelkämillä plaanit, ära ei kelti. Joo, tahkalle, että kraftpakke me rahoitus puhti. Me jäsi vielä jabba tappi kuitenkin, jos ei tiedä tiettyä plaaneja. No, että tiedä tekkä rämpäkä kraftsosialista jordakat. No, että heivi kuin muu ei visi. Mikkel Bohtan Gajalda med Muhtin Gehtis Gilla Gajalda. Jag var fålastovan den här rajat Same Gilla, det heter Aru Gild Baikinamat, satt ett miltisbukt i Hastalosajt AMK ja hette Balvalosajt. Vi har fått din spørsmål fra Sera, knyttet til språk, og det gjelder bruken av samiske stedsnavn. Det kan kanskje gjelde også kvenske stedsnavn i den grad man har det rundt omkring. Det utgjør en fare for beredskap og sikkerhet, da AMK og helikopterberedskap og sånt. Samtidig vet vi jo at den politiske viljen, det har vi hørt det her i dag også, det går jo på å styrke samisk språk og også kvensk språk. Hva tenker dere om det? Det er en sånn gjengangerdiskusjon som blusser opp med gjerne mellomrom i Altaposten og Finnmark Dagblad. Jan Martin. Ja, de som leste Altaposten i går så jo at det ble gjort et vedtak i går i hovedutvalget for oppvekst, kultur og integrering om at man skulle ha samiske navn på alle
plasser i Alta kommune, og de har vedtatt en god del i går, og man også skal innføre de kvenske navnene på de forskjellige plassene, så vi er kommet ganske langt i så måte, så våres mål er at vi skal ha det på både kvensk, norsk og på samisk. Ja. Du er ikke redd for at helikopterpiloten ikke finner fram, eller altså, kan bli forvirret? Hvis han ikke forstår norsk, og ikke kvensk, og ikke samisk, ja, da vet jeg ikke hvor de har hentet den piloten ifra. Da tror jeg vi skal finne piloten andre plasser ifra. Ja. Ok. Noen andre som har? Jan Morten? Nei, altså kan jo legge til at hvis det blir en debatt om skilting i Nordkorp kommune, så ønsker jeg det hjertelig velkommen. Vi gjør ikke det i dag, men Vest-Finnmark-rådet, som flere av kommunene her er en del av, har jo gitt akkurat innspillet om samiske navn i kartbruk da, i forhold til beredskapsperspektiv. Og klart, har du ikke rodd på havet i masse år og er kjent mann eller gått i fjellet, så kan man jo se det på som en risiko. Hvis du er en ny fisker eller hvis du er en turist som er å vandre i fjellet med samiske navn, så kan det jo være en utfordring. Mm. Så det bør man jo se på hvordan man kan løse og unngå at det kun er samiske navn i kartbruk, blant annet. Og det er jo også et annet politikkområde der kommunene har, og ikke kanskje begge hendene på rattet. Det er i hvert fall mye å si når det kommer til valget og bruken av stedsnavn, enten det er på kvensk eller samisk. Nå skal jeg gi Sametinget ordet først før jeg gir Tana kommune. Gjør det litt motsatt i denne runden. Berit Marie. Ja, når man gjør sånn enda natt, det er til å det gjelder meg med det her. Det er heller satt å ha den. Og mye i denne natt, det er bare ikke når man mye mätte att det kom mig hade det och på den att ma tad ju samikilli vaikko le nu kom i kaarte tänä ikki kehtsot kostel de lecha no mutta tjutsuta vaari he jokat makar killi tjutsut ta tjutsu samikilli tällä hui jelkstä tällä det här lås mot tietelä stanna mig vähä isros kolla hastalos mutta mihan taas jo man tänä mohte mutta saatsi autanahtit. Ja tänne autanahtin haastelussa mä mun tekin takkare autsuus mä mun jurtelin takkaviin tälle uskina. No täyttä hän on sikillä kyrsät. Kiekallekin haltaisi tämän telefonnami pohta uskessa hehti. Ivo tällä takkaan mä saattaa pitäisi kiekallekasvuota. Missä kyllä haluaa kiekallekasvuota, mä niin saattaa, että en valtuosta. Ja hän löytyy jokta joltu. Mä tiedän, että naavalle aasa on saamikin telefonpalvelussa ja puhutsi tervetuloa. No täällä ei ole. Täällä ei ole teknologi. Jona Erland Balto, det er noe gilde. Kanskje jeg tar det på norsk for at det blir mye enklere. For redningsaksjoner den foregår etter koordinater og GPS. Og alle har en smarttelefon i lomma, og det finnes drøssevis av apper i den telefonen uten at du vet du. Du kan sende ut med din nøyaktige posisjon. Så navn har jo for så vidt ikke noe betydning i så måte. Det er, de som ikke kan samiske navn, de bør jo heller ikke reise til Frankrike, for der skriver de heller ikke på norsk. Nei, det er godt poeng. Flere som har innspill på det? Berit Langvei. Förda som är Jon Erland valt i bäjas till appa. Ja. Det är sådana avtjuttos att det bokar en lär att köra i Golmanblå app-telefon. Ska det ha en ögon just gått en lärt? Jag ser också bägge mig och gajal där man bara till mun njöjk i näske. Det är ganska lite äldre av ni hatt i. Det ska lära mig alla bägge medier som man måste jag i Rannmöcke Lullinorka ska lära mig hyra med alla äldre av ni hatt i. Lägg upp också att jag sa att det är dagligt eller järjeldet. Att äldre av ni har haft ditt bisått Wallegadjan, just för att bägge millat också i ut. Är det en sammanhang mellan lave strömpriser och utbyggning av vindkraft? Nej, de som hoppar på det, den tror jag tar fel. For jeg tror at strømprisene kommer til å jevne seg ut uansett om du bygger den ut eller ikke. Vi har jo vært heldige i strømområdet 4, eller NO4 som det heter. Det er jo hele Nord-Norge, eller nord for, ja, midt i Nordland.
hvor vi har hatt overproduksjon på grunn av at de har produsert mye strøm i Nordre Nordland som de ikke har hatt behov for, som vi i Troms og Finnmark som har hatt underskudd i alle år har fått ta del i. Så er det jo sånn at nå ser jo Statnett blant annet på det å dele opp NO4 i ett, dele den opp i to. Og da blir plutselig Troms og Finnmark, eller Nord-Troms og Finnmark, en egen, og der har vi jo et gedigent kraftunderskudd, og det vil jo igjen gi oss høyere pris. Men at vi får lavere pris på grunn av vindutbygging, det kommer vi ikke til å gjøre. Det koster relativt mye å produsere strøm på vind. Mm. Så vi kommer ikke til å få noe lavere. Og den strømmen som vi skal produsere, den blir jo brukt opp med en gang. For det går jo til å elektrifisere Melkøya i stor grad. Mm. Så vi kommer ikke til å få noe lavere strømpris. Vi skal være kjærlig glad hvis vi klarer å holde den på det nivået vi har hatt nå, og hvor vi har vært vel kanskje oppe i 1,50-1,60 på det verste. Eller kanskje over det også. Så jeg har ikke noe tro på at vi får noe lavere. Og det sier jo også de her som har litt grann innsyn og innsikt i det, at det kommer ikke til å bli noe billigere. Det kommer til å bli mye, mye dyrere. Mm. Første gang, andre gang, solgt til Herren i alt, nei. Alta, Nordkapp kommune. Ja, det er jo som politiker, så man skal man kanskje også være forsiktig med å bevege seg inn på kompetanseområder som man ikke vet så mye om, men jeg tror nok at hvis vi ikke får mer strøm inn til Finnmark, så blir det i alle fall ikke billigere enn i dag, i forhold til tilbud etterspørsel som vi kjenner fra mange andre områder, og vi må jo stille oss spørsmålet, hvis vi skal ha billig strøm og kjøre elbil, som veldig, veldig mange ønsker, hva er løsningen på det da? Og så sier jeg ikke det for at jeg er en tilhenger av vindmøller, for det har vi ikke landet på i Nordkapp, og jeg vet ikke hva jeg kommer til å lande på, jeg vet ikke hva kommunestyret kommer til å lande på, for at den diskusjonen som er, synliggjør jo at det er behov for kunnskap om hva er det her for noe. Mm. Så det blir ofte sånn at den som er nysgjerrig på kunnskapen blir fremstilt som at de er for vindkraft, og det synes jeg også er feil. Mm. For vi vet jo at kommuneøkonomien er jo basert på innbyggertall og næringsaktivitet. Det er jo det som er grunnlag for kommunens inntekter. Mm. Og klart, har vi færre folk og ikke nok næringsaktivitet, så går jo kommuneøkonomien ned. Så vi må jo på en måte sette oss i følesettet. Mm. Jeg synes det blir litt defensivt å si at de må rope på staten, mer penger fra staten til enhver tid. Mm. Vi må jo sette oss i posisjon, gå fremst i skoene, hva er det vi vil? Mm. Jeg tror, har vi en plan, så kommer det penger. Kommer det penger, så kommer det folk. Mm. Så ting henger jo sammen her. Men jeg tror vi må ta diskusjon, vi må invitere til en diskusjon, sånn at alle blir hørt, og så får vi forhåpentligvis komme frem til en god konklusjon for det samiske, det kvenske og det norske. Mm. Han Bøno. Jeg prøvde å bruke den her karaffen her som spåkula, men det funker ikke. Så jeg skal ikke spå hva strømprisen kommer til å bli, og hvor mye dyrere den blir, eller eventuelt billigere. Men det som i hvert fall er helt sikkert, det er at vi hver eneste høst, sånn cirka i månedsskiftet november-desember, så får vi litt feeling med hva det vil si at svenskene stenger strømeksporten til Norge. Da har de cirka en ukes periode hvor de lar vannene sine fryse til, hvor de ikke produserer strøm og ikke sender overskuddsstrøm til Norge. Og da har vi vært oppe i 4-5 kroner per kilowattime. Det er en strøm vi trenger, helt åpenbart. Så da vet vi jo hvordan det føles å ha for lite kraftproduksjon. Ok, vi skal gå inn mot landing nå. Dette er jo en diskusjon vi kunne diskutert til vi blir både grønn og gul i ansiktet. Var det noen flere som jeg overså nå? Jeg gjorde ikke det? Nei. Da har jeg lyst til å takke veldig for gode bidrag fra alle dere. Veldig nyttig å høre tankene både fra fylkeskommunen, Sametinget og ikke minst kommunene. Takk også til teatersjefen ved Kvæniteatret, både for åpningen i stad og for bidrag underveis. Så har jeg lyst til å invitere opp direktøren, nyslåtte direktøren i Finnmarkseiendommen, Tommy Karlsen, for en avrundingsprat og avslutning av seansen vi har hatt her i dag.
Ja, Tom, nu är ju du på många måter landshövdingen i hvert fall när det kommer till grundägarskap i Finnmark. Kan du fortelle litt om FeFos forhold til kommunene og det vi har pratet om nå om arealbruk og det er noen spørsmål som er rettet, myntet på Finnmarkseiendommen også? Ja, det er definitivt det. Men så er det jo også, altså FeFo er jo grunneier av en av de aller største grunneiereiendommene i landet. Og vi har jo forvaltet de ressursene, både innenfor eiendom, grus, massetak, jakt, fiske ikke minst, og så videre. Sånn at vi har startet den her, når jeg skal velkommen i sted, og snakke om tre kulturer som drivkraft, og om hvordan vi ville ha innspill til hvordan vi kan være med på å forvalte Finnmarks eiendommen, i tråd med det som den ordførere og fylkesordfører og sameting og sånt spiller inn her. Så vi var her for å lytte og for å notere, og vi har notert. Vi har notert godt, så vi tar med oss veldig mange innspill tilbake. Hvis jeg kan si litt mer om det jeg har fått med meg her, det er for eksempel Zakariasen, han startet jo med sin innledning, og tre grupper som påvirker hverandre, og også blir påvirket av andre. Bøno var inne på det her med befolkningsutvikling, og hva som egentlig må tilføre, som motvirker den trenden som vi ser, og vi var også inne på det med forsoning og respektere hverandre. Det samme var eiere fra Sametinget. Det er mulig å forsone, som du sa. Vi bor sammen, så det er på en måte et utgangspunkt som vi tar med oss her. Jeg la også merke til at han Rune Sundelin var fornøyd med det som har kommet i Sannhets- og forsoningskommisjonsrapport, og sånn, som var med på å løfte oss opp den kvenske gruppa på et annet nivå. Og så la jeg merke til at Balto fra Tana fortalte om at konsultasjonsordningen hadde fungert i forhold til Elkem. Og det samme hørte vi vel fra Hasvik, at når man bruker konsultasjonsloven, og i en samtale som vi hadde, så fortalte du også at den dialogen som går mellom siden som har beite på kysten på vinteren blir besøkt av flere av de kommunene som de har sommerbeite i og sånt. Det er en måte som jeg ser for meg og at dialog er med på å bli skapt. Så er det jo sånn at ja, jeg kan oppsummere med å si at jeg har registrert en positiv vilje til dialog, til det å finne løsninger. Og at konsultasjonene der var et viktig, det å ha den dialogen, det er en viktig redskap i så måte. Det er et ønske om møteplasser. Et ønske om møteplasser. Eller, ja. Notere ned. Ja, samtale rundt bålet var det ikke slik du sa. Ja. Du skal bare runde av da. Ja. Er vi kommet til veis ende? Ja. Da, i forhold til, før vi nå forlater helt, så vindkraft var jo mye debattert her. Der er det jo sånn at FeFo i sin tid tok initiativ til å etablere Finnmark Kraft for å ha kontroll på ressursene. Og så er det jo slik at hvert prosjekt vurderes for seg. Og kommunene har sin rolle som planmyndighet, som både Bøhn og Jan Morten Hansen fra Nordkapp redegjorde for. Så fra FeFo sin side så gjør vi det. Forholder vi oss til et prosjekt. Ja. Men da skal jeg bare få lov til å runde av. Jeg vil takke panelet, deltakerne og de som har vært tilhørere på nett. Jeg vil også takke for innsendte spørsmål. Og vi har som sagt notert og lyttet og tar med oss disse innspillene tilbake som FeFo vil bruke i sitt arbeid for å ivareta Finnmarks eiendommen til beste for folk i Finnmark. Til slutt så vil jeg også takke de teknikere som har satt tilbake her og vært arrangører og produsert dette møtet. Så tusen takk.